Si ifra når du er i gang, da. Ja. Go. All right. Da tror jeg vi setter i gang det møtet her. Jeg håper alle sammen hører meg, og håper alle sammen ser skjermen som jeg deler. Mitt navn er Terje Kristensen. Jeg jobber på SINTEF som forsker, og en av arbeidsoppgavene mine er at jeg administrerer nettverket som heter Grønn anleggssektor, som i samarbeid med Nye Veier har satt opp dette seminaret her. Grønn anleggssektor, som de aller fleste vet, så består det av ca. 40 kontingentbetalende medlemmer som har vært medlemmer de siste 3 årene. Nettverket startet i 2017 og går frem til sommeren 2020. Men det har vært en voksende interesse for dette nettverket. Vi startet med 15, 16, 17 stykker på samlingene, og de siste samlingene nå så har vi vært godt over 50. Så interessen for nettverket har vært voksende, og det er derfor besluttet at vi skal videreføre det utover kontraktsperioden med Forskningsrådet, som går ut til sommeren 2020. Så den samlingen her er litt spesiell, fordi at vi har åpnet også for ikke-medlemmer til å delta på samlingen. Og grunnen til at vi gjør det er rett og slett for å reklamere for videreføring av nettverket. Vi ønsker å vokse dette nettverket når vi starter på igjen fra høsten. Og vi tror at det beste salgspitchene for å få med nye medlemmer er nettopp det at de får lov til å være med inn og se på de samlingene vi har, og ta del i de utfordringene som vi diskuterer i dette nettverket. Så derfor er det også en del ikke-medlemmer på web sammen med oss i dag, så velkommen til både medlemmer og ikke-medlemmer. Som sagt, nettverket går videre fra høsten 2020. Vi har fått veldig, veldig mange gode tilbakemeldinger fra våre medlemmer, og det har vært et stort trykk på at vi skal videreføre dette her. Vi kommer til å videreføre formatet slik det ligger i dag, som en kunnskapsarena hvor vi møtes og drøfter aktuelle temaer på tvers av verdikjeden. Men noen forbedringer vil det også være. Jeg skal komme litt tilbake til det når jeg presenterer et utkast for dere. Først skal det utkastet gjennom en styringskomité, og så skal vi dele det med alle medlemmer som da har muligheten til å gi innspill i hvordan nettverket skal formes og videreføres. Jeg har fått noen spørsmål allerede om kontingent, og det vil nok fortsatt bli et kontingentbasert nettverk. Sannsynligvis så vil kontingenten ligge på omtrent det samme nivået som den gjør i dag. Men som sagt, vi ønsker selvfølgelig nye medlemmer velkommen i dette nettverket. Våre beste referanser er allerede våre medlemmer, så ta gjerne kontakt med dem hvis dere lurer på hvordan det er å være medlem av det nettverket her, og om det er noe de synes er verdifullt, så snakk med dem, og jeg er nok så sikker på at vi vil få veldig gode referanser på det å være medlem i grønn anleggssektor. Når det gjelder dagens tema, så har vi merket en eksplosiv interesse i SeaQual. Fra høsten 2019 så har vi sammen med og i tett samarbeid med Grønn Byggallianse satt opp flere assessor-kurs i Norge. Det var en 60-80 nye assessorer i Norge nå, bare på de 10 siste månedene. Vi skulle også ha 2 nye kurs, assessor-kurs i vår. De ble dessverre utsatt på grunn av en situasjon som vi alle befinner oss i. Men nye assessor-kurs kommer det. Det vil bli i høst. Kanskje vil det også bli online. Jeg vet at SeaQual, som har hovedbase i England, jobber også med en online-versjon av det assessor-kurset. Så kurs vil det bli. Og her er en av fordelene med å være medlem hos oss, er at vi kan tilby de kursene eksklusivt til våre medlemmer en uke før ikke-medlemmene får tilgang på å registrere seg. Så våre medlemmer har stort sett fylt de kursene, og i de gangene de ikke har fylt kursene, så har vi åpnet også for allmennheten å melde seg på. Så stor suksess. Bare noen få ord om det. Jeg har tatt det kurset selv, og det som er spennende med SeaQual, og det har jeg lyst til å si til alle sammen, at selv om du ikke skal kjøre en sertifiseringsprosess med SeaQual, så er SeaQual-verktøyet svært nyttig. Det er en veldig god oppskrift på hvordan man skal gjøre miljøvurderinger i et anleggsprosjekt. Så anbefales å bruke 2 dager på det kurset her hvis dere har anledning til det. Jeg kan nesten garantere at dere vil ta med dere en del lærdom hjem og en del ideer på hvordan prosessen med å få et lavere fotavtrykk på deres anleggsprosjekt gjennom å ta det kurset der. Så absolutt anbefales, selv for dem som ikke tenker å kjøre en full sertifisering. Dagens program
har dere fått tilsendt, så jeg skal ikke gå gjennom det i detalj. Jeg vil bare avslutte med å si det at alle presentasjonene som blir gitt i dag, vil også bli tilgjengelig på vårt arbeidsrom. Hvis det er noen av våre medlemmer som ikke har tilgang på det arbeidsrommet, så gi meg beskjed, så skal jeg invitere dere inn. Ellers så er det vel sånn at dette seminaret blir tatt opp, så vi kan også dele i en e-post i etterkant en link til streamen som gjør at dere, eller noen av deres kollegaer, hvis dere synes dette var interessant, kan også se det i etterkant. Som det ønsker jeg velkommen til nye og gamle medlemmer, og gi ordet videre til Mikkel, som har stått for planleggingen og gjennomføringen av dagens SQL-seminar. Mikkel, vær så god. Ja, takk Terje. Mitt navn er Mikkel Hedegaard og er miljørådgiver i Nye Veier. Jeg har jobbet egentlig med å få på plass SQL i selskapet og gjøre det mer tilgjengelig da. Så vil jeg gjerne ønske velkommen da til alle som har møtt opp. Vi planlegger cirka to pauser i løpet av dagen, sånn cirka en gang i timen, så folk kan gå og gjøre sitt, og de blir cirka på 5 minutter. Og det er mulig å skrive inn spørsmål, så bare skriv inn. Vi kommer til å ta litt tid etter hver presentasjon til å svare på disse spørsmålene, og det vi eventuelt ikke rekker, det kan vi ta i oppsummeringen. Og så kommer jeg også til å skrive et referat av dette seminaret, da, hvor vi svare på det som eventuelt ikke kommer fram i løpet av seminaret. Og som sagt, som Terje sa, det blir tatt opp, og det skal være mulig å kunne ta det opp på egen hånd også, det her seminaret fra streamen. Så da, la oss bare starte. Det går på... Vi forutsetter jo at de fleste kjenner til SQL som skal være med i dag, men jeg tar det litt innledende hva det er uansett, bare for å være helt sikker og for å ha det på plass. Og dette er jo litt hvordan vi har sett på dette fra byggherres side og hvordan jeg har presentert det for våre ledere. Så SQL det er jo et verktøy for å måle bærekraft. Det tar for seg hele prosjektet og inkluderer oss som byggherre, prosjekteringen og entreprenøren. De varetar og følger opp krav som er definert fra myndighetene og oss byggherrer på en strukturert måte. Egenvurdering og tredjepartsverifisering av tiltakene er det sentrale i dette systemet, og det er en stor verdi. Og det hjelper oss å være proaktive i stedet for reaktive. Og det er utrolig viktig, i hvert fall for oss i Nye Veier som skal ha totalentrepriser. Og det tar for seg ytre miljø og klima, men nå har et utvidet fokus på bærekraft og samfunnsansvar. Så her har vi jo funnet mye større brukerområder for dette enn det vi så opprinnelig. Og målet det er jo å skape handlingsrom og bevissthet rundt bærekraft og kontinuerlig forbedring i prosjekter. Fremme viktigheten av dette og føre en bærekraftdrivende strategi. Og fremme en forbedret leveranse på bærekraft på alle stadiene i prosjektet fra strategien, planleggingen og gjennomføringen og avslutningen, og da å identifisere og fremme en høy ytelse innen økonomi, miljø og samfunn i alle former for anleggsvirksomhet. Og det er viktig å få frem at det går på bærekraft. Økonomien er viktig, miljøet er viktig og samfunnet er viktig her. Så tok jeg og gjorde en liten fornorsking da, av emnene i SQL. Det er for å gi et sånn litt bedre bilde av hva dette tar for seg da. Så man kan jo se at dette er ganske omfattende, og manualen gir en utvidet forklaring innenfor hvert område hva dette går på, og hva slags beviser de ber om. Så i Nye Veier, når vi startet, så vi jo litt på hva er vårt bærekraftsansvar? Hvilke bærekraftsmål er viktige for Nye Veier? Så vi så litt på de aktivitetene vi skal gjøre, og kom frem til tre bærekraftsmål som vil være de viktige for Nye Veier. Og det er nummer 8, anstendig arbeid og økonomisk vekst, 9, innovasjon og infrastruktur, og 13, stopp av klimaendringene. Og så vi litt utover det, altså hvilke GRI-tema er det som er viktige her, og hva kan vi legge til disse bærekraftsmålene. Så vi går nok litt utover de tre vi har satt som hovedmål, men da ser dere vi utvider målene våre,
på hvert bærekraftsmål. For eksempel på nummer 13 så har vi jo lagt til både natur, friluftsliv og jordvern og lokal forurensing, som går godt utover nummer 13. I den forbindelse så gjorde jeg jo en kjapp kartlegging opp mot de her emnene i SIKOL for å se hvordan det hjelper oss. Og vi ser jo dette er et veldig godt verktøy for å verifisere hvordan vi jobber med bærekraft innenfor våre tre bærekraftsmål. Så er det jo kanskje noen som stiller et lite spørsmål. Sikkerhet, helse og arbeidsmiljø, hvorfor er ikke det inne i SIKOL? Og det har jeg også spurt SIKOL om da. Og grunnen til at man ikke har tatt med det, det er altså når vi ser på erfaring, når vi ser på HMS, så kommer alltid miljø sist når vi ser på helse og sikkerhet og miljø samtidig. Så det er en av grunnene til at SIKOL valgte å ikke ta med SOA i denne sertifiseringen, og fordi det allerede finnes ganske mange systemer for å verifisere SOA-arbeidet. Og litt om SIKOL i Nye Veier. Vi har et prosjekt nå som er snart ferdig. Det er Ankvær Moel på E6, som Veidekke da sertifiserer konstruksjonsfasen. Dette var vårt første møte med SIKOL, hvor Veidekke tog med dette som en ekstra verdi i kontrakten, at de ville sertifisere prosjektet etter SIKOL. Og som de har sagt, altså litt av grunnen til at de gjorde det, det var at de hadde erfaring fra dette i Sverige og ville prøve dette ute i Norge. Og de så også at våre krav som vi stilte, og miljø- og myndighetenes krav, de lå veldig tett opp til alle de her emnene i SIKOL. Så det ville egentlig ikke vært så mye mer jobb for de å følge og ta denne sertifiseringen. Pluss videre så har vi jo sett at de har et veldig ryddig arbeid, spesielt når det gjelder ytre miljø. Vi får veldig fort svar på ting vi lurer på, at dokumentasjonen har god kvalitet. Så vi har allerede sett effekten av dette, og bieffektene sånn sett. Så utifra det så gikk vi videre for å se, ok, er dette noe vi kan bruke videre i Nye Veier? Og det har vi jo kommet fram til da. Pluss så har vi også en sertifisering nå på E18 Rugtvedt-Dørdal, som er ferdigstilt. Men vi så at vi kan gjøre en whole project på dette, fordi vi mener at vi har gjort en veldig god jobb, så Espen skal snakke mer om dette senere. I dag så har vi 7 SIKOL-assessorer i Nye Veier, og flere var planlagt, men som sagt så er kursene blitt litt utsatt. Og nå har vi også satt krav i alle våre kontrakter som kommer ut, at vi skal sertifisere bærekraft i prosjektene i tråd med SIKOL i alle de prosjektene som kommer. Og ta neste. Det går da på hva vi har puttet inn i kontraktene våre. Det vi har krav om en måloppnåelse på Very Good. Kan jo også si at opprinnelig når vi først begynte å se på det, så trodde vi Good var bra, men da la vi fort merke til at både Skanska og NCC hadde lagt lista høyere og hadde minst Very Good på alle sine prosjekter, så da kunne ikke vi være dårligere. Så da har vi satt vårt krav til måloppnåelse på Very Good i våre prosjekter. Og en høyere karakter vil da også kunne utløse bonus, litt avhengig av størrelse på prosjekt, hva det vil være. Og vi har også krav om at hele prosjektet skal sertifiseres, vi skal whole project. Det betyr også strategidelen som vi står for. Så vi skal selv også arbeide etter SIKOL-metoden sånn sett. Og vi ser jo fra vår egen modell at tidlig involvering gir større rom for suksess. Så jo mer vi tilrettelegger for tidlig, jo lettere blir det for de senere stadiene i prosjektet å videreføre bærekraftsarbeidet. Og så har vi også, siden vi da setter krav til å oppnå en viss karakter, så har vi også lagt inn muligheten for at vi kan endre til en design and construction hvis vi gjør en assessment underveis for å se om strategidelen som vi står for, hvis den er mangelfull, da har man muligheten til å endre. Det gjør vi da i samråd med totalentreprenør. Og da vil vi også i prosjektene ha et samlet assessor-team bestående av en assessor fra Nye Veier, en fra totalentreprenøren og eventuelt en kontrahert rådgiver gjennom for eksempel prosjekteringen eller om totalentreprenør ikke har en tilgjengelig SIKOL-assessor, så må jo de ta inn noen
men totalentreprenører må uansett ha en representant med i dette teamet, selv om de da kanskje ikke har en SQL-assessor. Så har vi en, sånn litt om nye veier. Altså, vi har jo ferdigstilt våre første veistrekninger. Vi har flere som bygges nå. Og i porteføljen vår så har vi minst 10 prosjekter som skal ut på markedet i løpet av de neste 2 årene. Og som noen av dere kanskje har fått med dere, så har vi jo spilt inn flere veistrekninger til Nasjonal transportplan. Som vi kunne tenke oss å ha. Og forhåpentligvis så får vi noen av dem, men som dere uansett ser, så kommer vi til å sørge for veldig mye SQL-arbeid i tiden fremover. Og det vil også, jeg må jo også si fra kontraktanskaffelsen sin side, vi har leverandørdag 20. mai, og da kommer Bjørn Børseth til å fortelle i mer detalj om hva som kommer fremover av prosjektet for oss, hvilke strekninger som vi har lagt ut, når de er planlagt lagt ut, og mer om det da. Det var egentlig det jeg hadde å si. Så Henning, eller skal vi se, har det kommet inn noen spørsmål? Det har det ikke. Så dere må bare stille spørsmål underveis. Vi tar oss litt tid etter hver presentasjon, som sagt, til å svare på disse. Og det vi eventuelt ikke rekker å svare på, tar vi i oppsummeringen. Eller tar i referatet som vil komme senere. Så Henning, hvis du tar og deler din presentasjon. Yes. Hei, mitt navn er Henning Fjellheim. Jeg jobber i Skanska Teknikk. Bakgrunnen min er egentlig livssyklusanalyser og bærekraft knyttet til materialvalg, men begynte å jobbe med SQL i 2014 og har vært inne i flere prosjekter siden da. Jeg skal prøve å oppsummere de erfaringene Skanska har gjort seg i forbindelse med de prosjektene vi har gjennomført og de vi står i per i dag. Kort oppsummert så prøver jeg å gi et veldig overordnet innblikk i hva SQL egentlig er. Litt om, og så går jeg gjennom litt av de prosjektene vi har gjennomført og holder på med. Og til slutt så tar jeg en overordnet oppsummering av de erfaringene vi har gjort, og presenterer noen ønsker for den videre utviklingen av SQL, og hvordan det kan gi mye mer verdi i bransjen på sikt. Kort om hva SQL er. Det er et veldig godt rammeverk, som Mikkel var inne på, for arbeid med bærekraft. Det pusher veldig i retning av forbedring. Og ikke minst så tvinger det fram en implementering, fordi mye av SQL går på prosess. Det er veldig bygget opp på en sånn at man skal identifisere utfordringer, vurdere tiltak, implementere og så måle og følge opp. Det er sånn som går igjen i alle kravene. SQL er ikke en quick fix eller en sånn type magic bullet. Det er ikke sånn at man kan trykke på en SQL-knapp og så forvente at ting ordner seg. Det er egentlig hjelp til selvhjelp, og det man egentlig gjør er bare å satt litt på spissen, så blir det faktisk at man ansetter en PT som skal komme og piske deg gjennom treningsprogrammet. Du får ikke, du må gjøre jobben selv. SQL er ikke det samme som å redde verden, men SQL og et godt prosjekt redder verden, og de har en positiv forsterkning mellom hverandre. Hvis man har et godt utgangspunkt og et bra team og kobler på SQL, så vil det forsterke det gode arbeidet veldig. Men som sagt, så er det ikke sånn at man bare kan trykke på en magisk knapp og så løse bærekraftsarbeidet seg ved å implementere SQL.
Litt som Mikkel oppsummerte, så det en, hva det egentlig konkret så det en klassifiseringsstandard for bærekraft. Den internasjonalt anerkjent, den brukt i veldig mange deler av verden, i Asia, i Europa, blant annet Oceania. Det er en troverdig og effektiv kommunikasjon av bærekraftskvaliteter, og den basert på tredjepartsverifisering. Altså, det ikke bare en egen evaluering, det kommer en person utenifra som skal vurdere hva man har gjort. Det egentlig veldig likt som tradisjonell IM. Som du var inne på tidligere, så det mange av kravene som man kjenner igjen fra myndighetskrav og i vanlige prosjekter. Hovedforskjellen er at det der, fra i hvert fall tradisjonelt IM-fokus, er at det mye mer på klima. Det veldig detaljert krav for oppfølging av hensyn til naboer og interessenter. Det går mye på robusthet, det vil si lave drifts- og vedlikeholdskostnader og tilrettelegging for fremtidig klima. Og så er det dette med at det definerer et veldig tydelig rammeverk for strukturert implementering og oppfølging av mål og krav som man setter seg. Så oppsummert så er det egentlig et rammeverk som er veldig nyttig for å sikre en tverrfaglig oppfølging av bærekraft. Det tvinger fram at folk snakker sammen på tvers av fagdisipliner, på tvers av firmaer og faser i prosjektet. Litt satt veldig på spissen, så mener jeg at SQL kan oppsummeres som at det en slags missing link, eller en veldig viktig link i hvert fall mellom at man har overordnede prosjektmålsetninger for bærekraft på den ene siden, og implementering og gjennomføring helt ned på gulvet i prosjektene. Så på en måte SQL, en veldig styrke ved SQL, hvis man bruker det riktig, at det en tydelig link mellom disse to, som ofte kan være en utfordring i mange prosjekter. Jeg tenkte jeg skulle presentere noen av våre prosjekter og hva SQL har betydd i dem. Dette en kort oversikt over alle våre SQL-prosjekter. De to øverste er ferdigstilt, Soreselva kraftverk og E16 Bang-Bjørgo. Disse er begge construction-prosjekter, altså bare byggefasen som sertifisert. Den første very good. Den andre på E16 Bang-Bjørgo så oppnådde vi excellent. Riksvei 3 er pågående. Det et whole team-prosjekt. På Nordøyveien sertifiserer vi. Et prosjekt som ikke er et veiprosjekt er Bybanen. Og E16 og Åsby Olum akkurat i gang satt. Og så er E8. Altså ny vannforsyning til Oslo, hvor vi avventer kontrakt. E16 Åsbygda Olum er det første prosjektet vi kjører etter den nye versjonen av manualen. Storeselva kraftverk er bygget for NTE, var det første prosjektet vi... Det var det første i Norge, og vårt første prosjekt i Skanska-Norge, hvor det ble gjennomført en SQL-sertifisering som ble igangsatt i samarbeid med kunden. Hvis vi skal oppsummere de viktigste tiltakene og erfaringene som blir gjort der, er at det blir innført noe som vi kalte sikker miljøanalyse, som i forkant av arbeidsoperasjoner på samme måte som man kjenner en sikker jobbanalyse. Men det som var spesielt var at vi prøvde å videreføre altså de overordnede prosjektmålsetningene ned på et detaljert nivå, sånn at de som faktisk skulle utføre arbeidet fikk et forhold til de overordnede prosjektutfordringene knyttet til miljø og bærekraft. Så i forkant av arbeidene så måtte de gjennomføre en sjekkliste med spesifikk, altså prosjektsilpasset spesifikk sjekkliste for å vurdere om det de skulle gjøre hadde noen konsekvens for ytre miljø. Det sikret en veldig tydelig forankring og gjenkjennelse hos det utførende leddet i prosjektet. Det ble risikosubstitusjonsvurdert alle produkter, altså ikke bare kjemikalier, men også faste produkter som kunne inneholde
kjemikalier som man prøver å unngå. Reduserte klimagassutslipp, tilsvarende en enebolig etter med det man kunne påvirke i byggefasen. Det ble gjort ved at demningen ble utført i lavkarbonbetong. Det ble etablert en trafo på et tidligere tidspunkt, så man slapp å bruke dieselaggregat. Og en sånn, det skulle flys ut noen master, så riggeplassen ble flyttet og optimalisert, blant annet ut fra transportlengde og dermed drivstoffforbruk. Overskuddsmasse fra prosjektet ble etter hvert brukt til å oppgradere kommunale veier som var utenfor prosjektskopet. Til transportørene, for eksempel betong som ble transportert over lengre strekker inn til prosjektet, fikk informasjon om kritiske strekninger langs veien, for eksempel barnehager og skoler som lå tett innpå, andre funksjoner som var sårbare, og fikk informasjon på sine informasjonsskjermer i spisebrakken deres på fabrikken. Og det så vi at hadde en god effekt. I begynnelsen så hadde de ikke denne informasjonen, underveis så fikk de den, og da merket vi en tydelig endring. Så ble gjort tiltak for å redusere avfallsmengden, blant annet for eksempel at noe emballasje ble sendt i retur til leverandører, og det var avtaler som ble presset frem gjennom å prøve å gjøre tiltak i SIKO på avfalls, minimere avfallsmengde og miljøbelastning. Og et av hovedprinsippene er det å prøve, og det har vært et spørsmål som har dukket opp om SQL erstatter en miljøoppfølgingsplan. Men det vil si er at den heller styrker den. Det skal ikke være to parallelle løp, det skal være ett løp. Og prøve å innarbeide SQL i de rutinene og prosedyrene og prosessene som allerede er i et prosjekt, sånn at i utføringen så slipper prosjektet å forholde seg til mange nye grensesnitt. Så blir det en sånn balansegang der med hvor langt man skal pushe SQL sånn at det er minst mulig synlig for å vite når det kan bli for mye, og sånn at de som utfører ikke helt vet hva som de gjør som påvirker SQL eller ikke. Så blir det på en måte det å finne en balansegang der. Kanskje rutinene er veldig integrert, mens kommunikasjonen rundt er veldig tydelig i tillegg. Så om vi gjør å innarbeide SQL i de eksisterende styringssystemene til prosjektet er veldig viktig for å minimere administrasjon og dokumentasjonsgenerering. Norges første veiprosjekt som er sertifisert, og som Norges første veiprosjekt, og vårt første veiprosjekt som ble SQL-sertifisert, er Bagn-Bjørgo. Det ble ferdigstilt nå i høst. Det ble også iverksatt i samarbeid med kunden, som er Statens vegvesen, som også var proaktiv og ønsket å gjøre seg noen erfaringer med SQL på samme måte som vi ønsket. De viktigste tiltakene som ble implementert der, det er også bare kun construction-fasen som ble sertifisert, var at underveis så ble løsningen for tunnelbelysning endret fra glødepærer til LED. Det reduserte strømforbruket med 100 000 kWh per år. Det er betydelig. Tunnelsteinen ble brukt lokalt til oppgradering av vei og heving av denne idrettsplassen dere ser her, som ligger rett ved begna, som stadig ble oversvømt. Og det var på en måte et sånt kinderegg av et tiltak som gjorde at man fikk lokal ombruk av stein, samtidig som man reduserte en utfordring med det området der, at det stadig ble oversvømt av flom fra begna. Da økte man robustheten, samtidig som man fikk lav miljøbelastning fra bruk av stein. Det tilsvarte 19 000 færre turer til deponi, som er helt oppe ved utløpet av tunnelen her oppe, så det er ganske mange høydemeterforskjell. Så brukte vi forskalingsmaterialene, ble gitt til det lokale idrettslaget som bruker disse som overganger i, eller bekkeoverganger da, i skiløyper. Og så en sånn viktig, men ganske vanskelig målbar effekt av SQL er dette quote-heldnevnt her,
at det utførende leddet har et slags forhold til ytre miljø, at det blir på en måte enklere å forholde seg til noe som er et enkelt begrep. Altså, jeg vil ikke si at SQL er et enkelt begrep, men det er i stedet for at IM er så omfattende og komplekst, så kan man si SQL, og at det blir at det er et slags poengsystem, så nudger det folk i retning av å hive avfall i riktig container, eller skru av motoren, eller hva det skal være. At det er et sånt sitat som gjerne gikk igjen, var at dette gir vel SQL-poeng, og så blir det gjort riktig da. Det er vanskelig å måle, men forankring i prosjektet er helt grunnleggende og har mye å si. Vårt tredje prosjekt som skal SQL-sertifiseres er Riksvei 3, som skal overleveres nå rett over sommeren. Det er et OPS-prosjekt og vårt første Whole Team Award-prosjekt, som vi valgte å sertifisere som Whole Team siden det er et OPS-prosjekt. Det viktigste tiltakene har vært at vi har jobbet for å få til 20% reduksjon av klimagassutslipp over livsløpet. Det har vært mulig gjennom masseoptimalisering og lokal håndtering av morenemasser med naturlig forhøyde bakgrunnsverdier. Det vil si at det har syredannende potensial, så det ble samarbeid med NGI utviklet en løsning for å kunne håndtere de lokalt i stedet for å transportere disse bort til et deponi, godkjent deponi. Og sparer masse tonnkilometer bare der. Optimalisering av veioppbyggingen har blitt, siden det er et OPS-prosjekt og vi har ansvar for drift, så har det også vært veldig viktig for oss å se på hvilke løsninger som gir lave driftskostnader. Og ved å optimalisere driftsoppbygging av vei og asfaltresetten har man kunnet øke levetiden på slitelaget og dermed redusert klimagassutslippet i livsløpet betydelig. Videre så har vi brukt lavkarbon klasse A og LED-belysning med nattdimming, som alle bidrar positivt på klimagassutslipp. SQL er også veldig opptatt av dette med robusthet og finne gode løsninger for drenering av vann og minimering av lokal forurensning. Så den løsningen som er valgt på Riksvei 3 ved å bruke lokale sandholdige masser og åpne grøfter, er også kinderegg av en løsning hvor man får til liten massetransport, betydelig redusert massetransport, kombinert med en løsning som filtrerer ut mye av forurensning før avløp til lokale vassdrag. Og så har det også indikasjoner på at den filterløsningen har en god effekt på mikroplastforurensning, som har blitt et hett tema med tanke på veibygging. Det har også vært tett samarbeid med lokale bønder om hvordan jordene deres skal settes i stand igjen etter veiarbeidet har pågått, og hvordan man kan bruke masse fra prosjektet til å drenere jordene deres på en god måte, samtidig som man også kan øke og bedre produksjonen ved å jevne ut jordene. Så matjord har blitt lagt til side, og så har jordene blitt jevnet ut og drenert, og så har dette blitt lagt tilbake igjen. Og sånn, det siste punktet er egentlig ganske spennende, der biomangfold har vært også et veldig hett tema i verden det siste. Og i samarbeid med NIBIO så er det samlet inn på hånd lokale frø til å etablere en 5000 dekar stor blomstereng for å legge til rette for pollinerende insekter, som er veldig viktig i et stort landbruksområde. Det har også vært fokus på å ha hensynsfull transport i nærområdet, fordi det er en del barnehager og skoler og så videre. Og det ble gjennomført sikkerhetskurs i samarbeid med skolene, og i ettertid, uavhengig av prosjektet, så har de fått skryt for hensynsfull transport gjennom andre kanaler, så det viste å funke bra.
Nordveien et veldig stort og spektakulært veiprosjekt ute i havgapet utenfor Ålesund, også for Statens vegvesen. De spennende tiltakene der at vi har kjøpt inn fire nye hybridfrontlastere som da går på elektrisk drift når de laster inn i tunnelene. Det var det som vi så på forrige bildet. De tre av de er nå på plass på Nordveien, og det kommer en siste når den er ferdig på et annet prosjekt. Valg av leverandør på fjellsikringsmidler ble blant annet valgt utifra klimagassutslipp, og det reduserte, bare der reduserte man klimagassutslippene tilsvarende et kontorbygg. Det er veldig, kunden har veldig fokus på, eller Statens vegvesen har veldig fokus på plastforurensning og plastavfall til sjø, og det har vært et tett samarbeid med noen lokale aktører der oppe som har jobbet med dette strandrydding i lang tid, som heter Plastpiratene. Det gjennomføres for eksempel strandryddinger i regi av prosjektet, og dette er noe som fagarbeiderne selv har fått veldig eierskap i, og gjennomfører gjerne det på en søndag når de ikke har noe annet å gjøre uansett. Så spør de om de kan ta en runde. Og også her så har det blitt veldig eierskap fra prosjektsjef og helt ned til fagarbeiderne, blant annet fordi flere av disse har kommet fra det forrige prosjektet Bang Bjørgo og tar med seg erfaringene derfra. Og nå har vi startet på Åsbygda og Olum, også for Statens vegvesen, rett før sommer påsken. Der er det noe nytt som er innført, som Statens vegvesen tester ut, som de kaller klimabonus, hvor man får en bonus basert på hvor mye man reduserer klimagassutslipp ved valg av betong- og asfaltproduksjon. Og dette skaper et veldig sterkt insentiv for å ha med dette som en parameter ved valg hele veien. Det som også er spesielt er at det er et pilotprosjekt innen pilot E, hvor man skal prøve å optimalisere maskinparken og transport, massetransport i live gjennom stor databehandling og AI-algoritmer. Det blir veldig spennende å se på resultatene av det, og initielt så ser man at det er veldig stort potensial for redusert drivstofforbruk og klimagassutslipp ved bruk av sånne type verktøy. Og så har det vært initiativet for å redusere avfallsmengder på veldig stor skala ved å se på hva som fører til avfallsgenerering. Og det er for eksempel noen krav til overflater som gjør at man må gjerne ombruke eller bruke engangsforskaling, mens ved å finne nye løsninger for å ivareta kravene, men samtidig kunne bruke flergangsforskalinger, så er det identifisert at man kanskje kan spare så mye som 300 tonn treavfall på dette prosjektet alene. Så oppsummering av erfaring. Jeg kommer egentlig fra byggsiden og har litt erfaring fra Bream, og erfaring derfra er at det krever litt tid og modning å introdusere et sånt stort og omfattende system. Erfaringen også at det har vært veldig nyttig for bransjen å ha et felles rammeverk å forholde seg til, i stedet for at hver enkelt aktør skal ha særkrav til kvalitet og dokumentasjon. Det sørger for at alle har en felles plattform å diskutere en felles oppfatning av bærekraft, og gjør at man kan ta store steg sammen, i stedet for å diskutere hva og hvordan. Det som er positivt med SQL er at det er et veldig fleksibelt rammeverk som kan tilpasses til det enkelte prosjekt. Det er veldig nyttig til å fasilitere tverrfaglige prosesser, og dermed håndtere helhetlig bærekraft. Brukt riktig så styrker SQL samarbeidet med implementering og gjennomføring. Og denne pisken og kombinasjonen av pisken og gulrot er veldig viktig, det med tredjepartskontroll, som vi ser at det er en veldig sterk driver for å få det gjennomført. Et forbedringspotensial er at i noen tilfeller så oppfattes det som om det er for mange frihetsgrader.
og at det kanskje behov for i større grad kunne differensiere på hva som godt og veldig bra. Jeg skal prøve å vise et eksempel på det. Dette her basert på noen beregninger for prosjektet, så har vi lekt oss med tall for å se hva som skal til for å komme veldig langt, eller komme i mål med klimamålsetningene som de er definert av IPCC. Så det her denne kurven, den gule kurven, viser hvordan IPCC definerer et scenario for hvordan vi kan redusere klimagassutslippene fremover for å komme i tråd med maksimalt 1,5 graders global oppvarming. Det vi har gjort er å skissere hvilke tiltak som må til for å være i tråd med denne kurven. Så på prosjekter som settes i gang i dag, så for å komme ned på ca. 80% reduksjon, så man er avhengig av disse tiltakene her. Stort sett det samme som vi gjør på Riksvei 3 for eksempel, at man har gjør noen tiltak på asfaltproduksjon, lavkarbonbetong, effektiv maskinpark, LED-belysning med nattdybing. Og så spørs det da, hvilket nivå er dette? Fordi i praksis kan man få en ganske god sertifisering i SQL uten å adressere klimagassutslipp på en veldig drastisk måte. Og videre fremover så ser vi at man må enda lenger ned for å være i tråd, da begynner man å gå skikkelig inn i materien om å gjøre omfattende tiltak med at nesten hele maskinparken er elektrisk, at man må tenke nøye gjennom trasévalg og se hvordan den påvirker arealbruksbeslaget og finne alternative materialer som erstatter for eksempel betong som per i dag ikke er kommersialisert og tilgjengelig. Og der man bruker betong, så må den være ekstrem lavkarbonbetong, kanskje så mye som halvparten av det vi ser i lavkarbonbetong A i dag, for eksempel ved implementering av CCS. Videre om 30 år, så må man kanskje til og med maksimere alle tiltakene i tillegg til at man prøver å halvere arealet som blir beslaglagt gjennom digitalisering og sikkerhetstiltak, for eksempel. Jeg er ikke helt sikker på hvordan man skal komme seg dit, men poenget er at man i SQL så hadde vært veldig nyttig å kunne definere hvilke av disse nivåene er det som er et outstanding prosjekt, for eksempel. Da. Og anbefalingen videre er å kanskje utvikle noen kriterier for en norsk manual som henger sammen med norske målsetninger, for eksempel som det er definert i Nasjonal transportplan. Kanskje en større andel av entydige og kvantifiserbare dokumentasjonskrav. Igjen så er dette en utfordrende balansegang mellom at det blir for rigid og for firkantet. Så kanskje noen krav skal pushes i den retningen, men kanskje ikke alle. Noen skal bli veldig firkantet, andre ikke. Og i SQL, så, til forskjell for BREEAM, så er det veldig mange flere krav og spørsmål. Så hvis alle blir omfattende og krever omfattende dokumentasjon på samme nivå som BREEAM for eksempel, så vil det aldri være gjennomførbart, det vil bare bli administrasjon. Men noen bør absolutt beskyttes i den retningen. Og en utfordring der er for eksempel det med knyttet til klimagassutslipp spesielt, er at det ikke finnes per i dag en LCA-standard for anleggsprosjekter. Og når det kommer på plass, så bør man kanskje også vurdere at det kreves som del av kravet, at det der krever en tredjepartsverifisering for å sikre at et minimum av transparens og detaljering av beregningene. Kanskje et forslag kan være utvidet bruk av minimumskrav for å sikre et minimum kvalitetsnivå på alle bærekraftsaspekter for å kunne oppnå en sertifiseringsgrad. Dette målet, for eksempel sånn som det er gjort i BREEAM. Og vi ser allerede fra utviklingen fra manual 5.2 til 6 at det er i ferd med å bli introdusert, men det er et ganske lite antall krav, og det gjelder kun for den øverste sertifiseringsnivået på outstanding, men kanskje man kan vurdere å implementere flere minimumskrav også på lavere sertifiseringsnivåer.
Og til slutt så kanskje en anbefaling at man i større grad vekter og premierer faktisk implementering av tiltak for å pushe prosjekter til å ta det steget også. Da var jeg gjennom min presentasjon. Jeg vet ikke om det har kommet noen spørsmål. Det har kommet en del spørsmål, så jeg tenkte jeg kan lese de opp. Ja. Det første var mer generelt. Det blir, vil presentasjonene bli delt, og de vil alle bli lagt ut på arbeidsrommet til grønn anleggssektor. Og for de som ikke er medlemmer, så kan man da ta kontakt med Terje Kristensen. Så kan han sikkert ordne det for dere. Så var det sånn litt mer til presentasjonen. Tenker du at Sequel kan erstatte prosjektet sitt internkontrollsystem, eller kommer det i tillegg? Det er litt som jeg var tilfeldig så vidt inne på, at min anbefaling er, altså som jeg prøver å jobbe, i hvert fall er å styrke prosjektets internkontrollsystem gjennom prosessen i Sequel, og ikke ha to parallelle systemer, men integrere det man ønsker å gjennomføre som følge av Sequel inn i de eksisterende systemene, sånn at prosjektorganisasjonen slipper å forholde seg til flere systemer og flere grensesnitt. Det er sånn jeg ser på min jobb som en assessor i et prosjekt. Så står det neste. SMA nevnes som viktige tiltak, men kan du si noe om utarbeidede risikovurderinger? Ja, så SMA er på en måte et verktøy der man ikke har en definert risikovurdering i forkant, og miljø, tiltakene for å ivareta miljø er definert på forhånd, så som en sikker jobbanalyse. Så SMA er da siste utveien for å fange opp de siste prosessene som kommer til underveis, mens risikovurdering, altså bærekraft, er alltid en del av risikovurderingen i det planlagte arbeidet også. Ja, så var det noen som jeg tror jeg tatt til sist. Og så, hva kreves av økt bemanning i prosjekt for oppfølging og bruk av SQL hos byggherre og entreprenør? I utgangspunktet så vil jeg si at for de fleste prosjekter som er på en skala hvor de velger å gjennomføre en SQL-prosjekt, eller som en SQL-sertifisering, så har de gjerne en definert yttermiljøressurs, som hvis den ikke pålegges for mange andre oppgaver, så vil den fint kunne dekke det som trengs av ekstra bemanning for å følge opp kravene. Men en fordel kan kanskje være å bemanne opp i mobilisering og oppstartfase, eller i kritiske andre faser hvor det er mye aktiviteter som pågår. For de ser at det er ikke nødvendigvis en jevn belastning på denne ressursen. Det er gjerne en veldig tydelig peak i mobilisering for å etablere alt det som trengs av prosedyrer og så videre, og sørge for at riktige bestillinger blir gjort, følge opp innkjøp. Så i en sånn mobiliseringsfase så er det nyttig med kanskje to ressurser, men den er en begrenset periode. Så en annen, sikker miljøanalyse er veldig bra tiltak fra Sweco. Så spør de om bruk av lokale frø til blomstereng. Var det et forskningsprosjekt fra NIBIO, eller et tilbud de har startet med kommersielt? Det er et forskningsprosjekt, ja. Så noe på Nye Veier, den kan vi ta senere. Veihelse finnes, men er den ikke funnet brukbar, er det noen som spør om? Det er litt... det verktøyet vi har brukt så langt. Men det er fremdeles mange, altså det er et fleksibelt verktøy, så det er mange frihetsgrader. Så det kreves litt for en ganske detaljert gjennomgang av beregninger hvis man skal sammenligne og gjøre en kvalitetssikring for eksempel. Og så Stina Kiel har spurt, hei, har du Henning noen tanker om ny manual fra Sequel kontra den gamle? Eller har Nye Veier noen formening om dette? Kan du si noe først? Jeg tenker at den første, eller V7, er ikke en sånn
det ikke et kvantesprang, det mer en sånt rammeverks, at den mer at den utvikling i retning av BREEAM-rammeverket, og så, sånn som jeg forstår det, så har jeg tenkt å i neste revisjon at det skal gå mer inn i detaljene på krav og det tekniske. Og litt det oppsummerte du med til slutt, at jeg har kanskje et ønske om at noen krav blir mer rigide og krever en tydeligere dokumentasjon, mens andre kanskje bør forbli på det nivået de nå. Ja, vi stort sett enige i det. Det uansett litt av diskusjonen man skal ta senere, det å ha en litt mer norsk tilnærming, om man da kan gjøre en del mer. Og så Sporveien spør, de fleste aktivitetene som nevnes for SIKO-sertifisering er jo krav i lover og regler som byggherre må sørge ivaretatt. Så, hvilke verdier har SIKO for byggherre så lenge miljøkrav i lover og regler er ivaretatt av internkontrollforskriften? Min erfaring er at SQL pusher til å identifisere forbedringspotensialer utover det som er minimumskrav. Og et annet punkt er at gjennom en tredjepartsverifisering og at det er så prosessfokusert, så vil det sørge for at det blir veldig tydelig, i hvert fall hvis man ikke følger opp, fordi det kommer en ekstern part og verifiserer. Så jeg vil si at det i aller høyeste grad styrker miljøarbeidet av å ha en tredjepartskontroll av det som blir gjort, enn å ikke ha det. Da har vi oppfølging til internkontrollsystemspørsmål. Dersom ikke SQL kan erstatte YM-planen, vil det ikke bare føre til mer administrasjon og arbeid? Jeg mener at det påpeker, eller det adresserer punkter som ikke er med i tradisjonell YM-plan, og sørge for at det ikke bare er et krav i et dokument som ikke er levende, men at det tvinger igjennom fra den planen og til gjennomføring hele veien. Også for punkter som tradisjonelt kanskje ikke er prioritet i prosjekter, at det ikke er kritisk, sånn som for eksempel utslippstillatelser og sånn blir gjerne fulgt opp, men for eksempel oppfølging av avfallsminimering, det er ikke ofte det er et krav som blir fulgt opp i detalj, noe det vil bli gjort gjennom introduksjonen av SQL. Og siste, hva hvis byggherren er sertifisert med ISO 14001? ISO 14001 går jo på virksomhetsnivå, ikke på prosjektnivå nødvendigvis. Sånn at, men SQL er på prosjektnivå. Så det, igjen, det handler om tiltak på prosjektnivå, tilpasset det enkelte prosjekt, i stedet for å ha en overordnet prosedyre for hvordan man skal ivareta lagring av kjemikalier, for eksempel. Så det sørger det for at du har en plan på det enkelte prosjekt. Som et eksempel. Så får du jo en verifisering da, om miljøledelsesystemet ditt fungerer. Forhåpentligvis. Ja. Yes, det var spørsmålene. Da tar vi en liten pause på sånn maks 5 minutter, så folk kan gå og gjøre sitt. Takk, Henning. Yes.
Ja, da vi tilbake. Da skal vi få neste skal høre fra Jorunn fra NCC. Du klar, Jorunn? Ja da, skal jeg forsøke å få delt presentasjonen min her. Der, ja. Der, kanskje? Ser vi fint. Ja, bra. Da starter jeg bare på. Jeg tror ikke det, Mikkel. Mm. Ja, ja. Jorunn Halsbakk heter jeg, og jeg jobber som leder for miljø og bærekraft i NCC i Norge, i den delen til forretningen vår som driver med anleggsprosjekt, infrastruktur, tunnel, brue og så videre. Det jeg skal presentere her i dag, det er erfaringen vi har gjort oss med SQL fra et ferdig sertifisert prosjekt og et prosjekt som er under utførelse. Og nå har jo både Mikkel og Terje og Henning sagt mye bra om SQL, så det er vel ikke noe overraskelse at jeg kommer til å gjøre det også. Men litt nytt kan jeg forhåpentligvis komme som et supplement til det som allerede er presentert. Så det jeg bruker å begynne med når jeg skal snakke om SQL, at folk som ikke kan så mye om det, som muligens dere som hører på nå kan, så bruker jeg å selge inn det her hvorfor man skal sertifisere denne type anleggs- og infrastrukturprosjekt. Fordi som entreprenør, som arbeider med mange forskjellige ulike anbud fra offentlige byggherrer hovedsakelig, så ser oss at fra de ulike byggherreorganisasjonene, men også internt i Sommo byggherreorganisasjon, så er det mange forskjellige måter å konkretisere krav til miljø, klima og bærekraft på. Så vet vi også at anleggsbransjen har kjørt stor påvirkning da, på miljø og bærekraft med CO2-utslipp, håndtering til ressurser, kjemikalier, nærmiljø, naturmiljø og så videre. Og så arbeider jo kontinuerlig med å bli bedre på det her. Så det er et stort behov her for å strukturere miljø- og bærekraftsspørsmålene i bransjen og ned på prosjektnivå. Så som Terje så kjører det fint innledningsvis, så er jo SQL et kjempebra kvalitetsstyringssystem for å oppnå høyere prestasjoner på miljø- og bærekraftige anleggsprosjekter våre. Så en standardisert oppfølging til miljøkrav, det vil jo gjøre det mer forutsigbart for alle oss som jobber med disse spørsmålene, og at det blir implementert som en del av hele prosjektet. Så det er fordelene med det, og finnes sikkert andre metoder man kan bruke også enn SQL, men det er nå da et utprøvd verktøy for å oppnå høyere prestasjon på disse områdene i anleggsprosjekt. Og det har jo vist at det fungerer jo greit i Norden også, Norge og Sverige, som har prøvd ut mest. NCC har ikke en sånn fyldig portefølje som Henning viste for Skanska, men oss er nå godt i gang til kjøsene selv, og har sertifisert jobben oss gjorde for Alcoa, med mudring og tildekking i havneområdet der. På construction, eller med denne award på construction-nivå. Og det her, jeg kommer litt nærmere inn på det prosjektet her etterpå, men det var å bygge her en av Alcoa, og prosjektet ble ferdigstilt i 2017, men også fikk sertifiseringen først på høsten i 2019. Jeg kommer litt mer inn på detaljene rundt det etterpå. Og så har vi et pågående prosjekt for bybanen i Bergen, den entreprisen som heter D14 Mindemyren, og som er en del da, av bybaneutbyggingen. Her går vi også for en award på construction, og vi jobber fortsatt med den manual 5.2, og har lagt oss på Very Good, som sagt, under utførelse. Dette prosjektet i Bergen, da, det startet jo nå i høst, så det er sånn et halvår inn i prosessen. Når jeg skulle registrere prosjektet, så kunne jeg velge om jeg ville ta versjon
FAM2 eller 6, og det var før jeg hadde tid den der top-up utdanningen som assessor på 6, så da valgte jeg å gå for FAM2, siden jeg har forholdsvis ferskt i minne Alcoa da, sertifiseringen der, så det var grunnen til det. Men nå jobber vi jo med flere anbud, der vi gjør preanalyser med den 6-manualen, versjon 6. Så selv på å gjøre oss kjent med den. Alcoa Mosjøen Havn, ja, hvorfor Sequel her? Dette prosjektet ble NCC tildelt på senhausten i 2015, og da var jo markedet for Sequel i Norge ganske labert. Jeg har lenge ønsket at vi skulle prøve denne metodikken på vår anleggsprosjekt i Norge. Jeg jobbet en del parallelt med Bream og så at det var et godt verktøy for kvalitetsstyring og oppfølging til miljøbærekraftskrav i prosjekt. Men det var litt vanskelig å få det til. Det var ingen byggere som etterspole, og internt må jeg jo innrømme det at det var litt vanskelig å få det til. Da. Men så fikk oss dette prosjektet. Og Alcoa har jo drivet aluminiumsproduksjon oppe i Mosjøen i mest av 60 år, og haft ganske store utslipp der, i hvert fall i starten til produksjon. Så sedimentet i havnebassenget var forholdsvis tungt forurenset. Så det var Miljødirektoratet som gitt dem et pålegg om opprydding. Ergo var dette et prosjekt med tydelige miljømål, og dermed godt egnet for en Sequel-sertifisering. Så da fikk jeg midler sentralt fra da, i NCC i Sverige til å gjennomføre sertifisering på construction, som en construction award da, på dette prosjektet. Tiltakene som oss gjorde, som gjed seg utslag spesielt da, med denne Sequel-sertifiseringen. Det var at vi skulle mudre, eller oss har mudret opp til 40 000 kubikk forurenset sediment. Og deponiløsningen som ble valgt, det var det jo byggherren og prosjekterende som har gjort de vurderingene der i forkant. Men det ble altså bygd en cellespunt som er i forlengelse av eksisterende kai, der de her massene ble deponert oppi. Alternativet var jo å deponere det her på land, noe som har medført mye transport på land, og at du måtte ha bygget et spesielt landdeponi med kontinuerlig overvåking og til avrenninger over lengre tid etterkant. Så den her løsningen med cellespunt, den var jo skånsom i forhold til inngripen i nærmiljøet, pluss at du fikk en fordel med den kaiforlengelsen da. Og så var det, som sagt, når det her er et pålegg fra Miljødirektoratet, så var det jo strenge krav til overvåkning underveis, både når oss etablerte cellespunten, og når oss mudret, når oss tedekt havnebassenget med rene masser etterpå. Og det overvåkes jo fortsatt i Vefsenfjorden da, med ulike målestasjoner i nærheten til denne cellespunten. Cellespunten er tett, og den er innrettet med en sånn anode, som gjør at det ikke er fare for at denne skal ruste, og alle disse sedimentene skal få flyte ut i havna. Videre er det stabilisert med kalk i disse cellespuntene, og det er dekket med rene masser, og det er lagt asfalt på toppen. Så kaikapasiteten rundt Alcoa og den kommunale havna i Mosjøen, den er utrolig mye likere nå enn den var 4-8. Så alt dette er jo moment som teller positivt, både i Sequel, men også selvsagt for lokalmiljøet oppi der. Da. Og litt der perspektiv når man tenker med vanndirektiv og alt dette. I tillegg så har vi kjølet strenge krav til vannrenseanlegget som håndtert overskuddsvattnet fra de cellespuntene under deponering. Men det klarte også å prosjektere til tross for litt liten plass på anlegget og utrolig strenge utslippskrav. Til slutt så skulle vi jo levert en sluttrapport, der de viste et regnskap over miljøgiftene som var tatt ut til sirkulasjonen i havna der. Så det er jo
en del av den implementeringsprosessen som han Henning var ganske nøye inn på. Så her fært oss prosessen fra start til slutt. Og så har Alcoa en utrolig god kommunikasjonsplan og stort fokus på ivaretakelse til tredjepart, altså naboer og interessenter i området. Så det her var alt tiltak som gjorde at dette prosjektet var selv godt egnet. Erfaringen vi har tatt med oss herifra, det er at vi kom litt sent i gang. Fordi først så måtte jeg få forankret det litt internt, også i prosjektorganisasjonen, at dette måtte ikke bli noe mer arbeid for prosjektledelsen og så videre. Og så har vi jo en amerikansk byggherre, som sagt, som ikke har hørt om SQL tidligere, og som ikke har noe formening om hva dette innebar. Så jeg brukte mye tid på det da, å overbevise internt om at dette var nyttig. Men det viser seg jo nå da, når jeg havn og har fått sertifikat og alt, at det står en applaus internt hos NCC i hvert fall. SQL det er et fleksibelt verktøy. Det erfarte oss når vi kom i gang med det her. Det har jo allerede en Henning vært ganske mye inn på også, så der har vi som oppfatning. Vedkommende som var verifier for oss på det prosjektet her var profesjonell og visste seg at hun har mye erfaring fra anleggsprosjekt. Selv om aldri har jobbet med prosjektet i Norge tidligere, så gikk det fort for å sette seg inn i prosjektet og problemstillingen og gitt oss gode råd underveis. Det at det var så tydelig miljømål i planlegging og prosjekteringsfase her, det var et stort pluss. For som sagt, det jo, skal jo vise at vi har implementert og videreført de kravene som er satt i en tidlig fase, og det fikk oss til med god margin her da. Og så var det pålegg om, fra slutt, med myndighetene om en sluttrapport som oss vært å vente på til å få med da, i den endelige sertifiseringen for å nettopp bevise at vi har gjennomført hele denne implementeringsprosessen og at tiltakene har gitt ønsket måloppnåelse. Så derfor ble det litt sent, fordi en sånn rapport er jo ikke ordnet på 1, 2, 3, og så skal det jo gjennom et apparat i Miljødirektoratet også. Så det er grunn til at det drog litt ut i tid, da. Men når det kom, så kom det godt. Og når det er sagt, så har ikke oss klart å oppnå excellent uten at oss har ventet på den sluttrapporten. Andre prosjektet som oss arbeider med nå, det er som sagt for bybanen i Bergen. Den entreprisen som heter D14 Vindemyren, som går, for dere som er lokalt kjent i Bergen, går den fra Kronstad i nord til Kristianborg i syd, og det er 1,5 kilometer med bybane som skal bygges der. Hvorfor har også tatt med SQL i dette prosjektet da? Det var ikke noe krav fra byggeren om at det skal SQL-sertifiseres, men oss følte vel at det var i forventning siden bybanen har skrevet kontrakter med Skanska på foregående entreprise, og den skal SQL-sertifiseres. Så det var en del til innsalget vårt og en del til pakka som oss solgte inn mot bybanen. Tiltakene her som videreføres da, og til SQL, det er jo grønnere bybaneutbygging som skal redusere klimagassutslipp, gjennomføring og drift blant annet. Det er et stort fokus her på nabo- og interesseparter og at de blir varetatt. Det området her er nå preget av ganske mye forretning og del småindustri, så at vi har god informasjonsflyt om midlertidige trafikkomlegging og alt som skal skje som kan ha innvirkning på naboer og andre parter, det er kjempeviktig. Så jobber vi litt med innovasjon. Jeg ønsker at vi så på det med muligheter for elektrisk spunting, så det jobbes det med. Og til slutt altså, det er jo vil jo resultatet vises i det ferdige produkt her med at oss oppgraderer hele området med fokus på sluttbruker. Og skal etablere ny infrastruktur naturligvis med å legge nye skinner for bybanen
Det skal bygges både bru og tunnelportaler og vannkanaler, og skal etablere nye veier og gang- og sykkelbaner. Da. Og, det skal også tilbakeføres en del økologiske moment i bybildet her, med stedegne arter på plantesiden og den type ting. Og vi fjerner utrolig mye svartliste arter. Så lite av toppjorda her kan brukes om at for dem er infisert med svartliste arter. Da. Erfaringen så langt det er jo at utslagsgiven at byggherre har ambisjoner når det kommer til miljø og bærekraft. For som vi har vært inn på opp til flere ganger, så er valg gjort i planlegging og prosjekteringsfasen. Det er følge og for construction ward. Hvis det ikke er gjort en LCA i planlegging og prosjekteringsfase, så er det vanskelig for oss å få uttelling for at det er gjennomført i henhold til den LCA-analysen på construction-nivå. Igjen, så må jeg så er en ny verifier her, men der også så føler jeg den kommunikasjonen, selv om det er Skype og på et annet språk og vedkommende som er verifier på dette prosjektet, ikke være i Norge, så må jeg først ta en gjennomgang på Norges geografi og litt sånn strukturer sånn sett, men kjøre det profesjonelt og god veiledning og låg terskel for å kommunisere med verifier. Så det er innmari positivt. Så det her blir muligens litt av en gjentagelse fra tidligere, men min påstand er jo at SQL er nytteverdi, da det er en etablert og gjennomprøvet systematikk gjennom flere år. Faktisk så er det vel 20 år snart siden det første SQL-verktøyet så dagens lys, og det tilfører prosjektet økt kvalitet. Spesielt med hensyn på ytre miljø og tredje part. Og så er jo det økonomiske en viktig faktor i bærekraftsbegrepet også, som kanskje kan bli dekket enda mer i SQL-manualen. Da. Så det er en grundig analyse til prosjektet, som også var inn på. For NCC så er det med kontinuerlig forbedring viktig, siden vi har et ISO-sertifisering og skal gjøre rede for hvert år. Der er det jo snakk om plan, do, act, check, og det er jo akkurat det SQL å legge opp til. Så det er ganske mye sammenfallende her, selv om ISO-sertifiseringen ligger på virksomhetsnivå, så er jo SQL-verktøyet en nyttig bidragsyter for å bevise akkurat det her. Så fra utlandet så har vi også hørt om at SQL er et nyttig hjelpemiddel for å bidra til økonomiske besparelser. Blant annet med sikker miljøanalyse som allerede har vært inn på. Og så er det igjen det her med en standardisert oppfølging til miljøprosjekt og den forutsigbarheten det vil gi, både for entreprenører, leverandører, rådgivere, byggherrer og myndigheter forhåpentligvis etter hvert. En annen ting som jeg liker godt med SQL. Det var et spørsmål fra Oslo kommune, tror jeg innledningsvis, som noen har sendt til den Terje. Det er at i SQL så finnes det et verktøy for håndtering til dokumentasjon, som heter Online Tool, der du logger inn og laster opp dokumentasjon for de ulike kravene da, i SQL, og så skriver du en forklaring til det. Og så kan verifier gå inn der da, og oppdatere seg, så du slipper å ha kontroll med alle de e-postene, sånn ref, sånn som også har jobbet med Bream, og sende e-poster med ulike vedlegg og samsvarsvurdering til revisor. Så det tykker jeg er en stor styrke med SQL sånn, når det kommer til praktisk gjennomføring. Og så som sagt, det har mitt inntrykk og mye erfaring er at Verifier er en god sparringspartner da, i denne SQL-prosessen. Veien videre, jeg ser jo det når jeg jobber på både på prosjektet som jobber med nå, men også med anbud der vi driver med sånn preanalyser og sånn, og skal ha med en prosjektorganisasjon som kanskje ikke er så galt inn i tematikken når det kommer på bærekraft og miljø, så har det vært greit å
haft det her på norsk da, for nå blir jo E-settende så oversett, og det er jo litt sånn kronglott språk enkelte gang, så jeg bruker litt tid på det, kjenner jeg. Så jeg har haft en SQL-manual på norsk, som også har vært tilpasset det norske regelverket, klima- og miljømål, nasjonal transportplan, klimakur etter hvert, og så videre. Og så vil jeg understreke det som man Henning snakket om minimumskrav for ulike sertifiseringsnivå, og refererer da til BREEAM-kravet der. Det er for å oppnå very good, så må du minimum oppnådd. Følgende er som for excellent og outstanding. Og så kanskje et enda mer stær og konkret fokus på kjemikalier, type A20-lista. Og så til nå så er det jo i hvert fall for vår del da, i NCC, så er det jo oss selv som har betalt gilde, for å si det sånn, på Morsjøen-prosjektet, så var det jo av egen interesse. Jeg var ivret etter å få teste ut metodikken og se hvordan det ville fungere på et prosjekt, og så for Bybånd så var det jo rett og slett en pluss som oss la på innsalget vårt i ja, tilbudet. Men nå så når jeg hører hva han Mikkel sier, så skjer jo det at det her blir jo en post i kalkylen på like linje med andre aktiviteter som skal utføres. Så det er bra, for entreprenøren kan jo ikke drive det her selv, i alle fall ikke. Så det var det jeg har. Så hvis det har kommet inn noen spørsmål, så takk oss dem. Ja, takk Jorunn. Det har vært interessant å høre både fra deg og Henning, hvordan to forskjellige entreprenører har håndtert dette. Mm. Og mange veldig forskjellige prosjekter, men det gjør jo ingenting med tilnærmingen sånn sett. Så det har kommet inn en del spørsmål, og det er noen som jeg ikke har tatt enda, som vi kommer til å ta til sist, eller som blir besvart underveis. Mm. Så da kan vi starte her. NGI spør hvordan legges inn og telles, registreres, kvantifiseres, deponiløsning, vannrenseanlegg, miljøregnskap og lignende i SQL? Det er jo, det var jo et veldig detaljert spørsmål, men, ja. Men når oss jobbet med det her på det her prosjektet, så redegjorde oss jo for løsninger, om det var det som gikk på avfallshåndtering, om det var der oss håndterte. Nå ble jeg litt usikker, men vet du, det kan jeg komme tilbake til akkurat hvordan det er dokumentert og akkurat hvordan krav det var utslagsgivende for. Da. Men det spilte inn på flere krav, fordi at det er noe som går på transport i SQL. Så der kunne vi jo redegjøre for at vi ikke har belastet lokalt veinett, for eksempel da, med transport av dere forurenset massene, eller forurenset sediment, blant annet. Så det er et tiltak gir det utslag på flere krav. Hvis det var svar på spørsmålet. Ja, og så kan jeg også si, altså alt skal jo dokumenteres, men selvfølgelig vil jo ikke Verify gå gjennom all dokumentasjonen. Det vil jo ta litt utplukk da. Ja, men det her, for eksempel i det her konkrete prosjektet Alcoa, så var jo, ble det ganske stor fokus på denne løsningen. Jeg tror nok Verifier har tøkt at det var en spennende løsning og interessant å følge det litt videre da. Ja. Mm. Og så, dette er vel kanskje et spørsmål til både deg og Henning. Det er fra Annelise hos oss, som spør hvordan samarbeid og holdninger til SQL er i Miljødirektoratet. Om hadde dere noen dialog med Miljødirektoratet i det her Alcoa-prosjektet? Ikke direkte. Noen andre myndigheter? Nei, det var jo Miljødirektoratet som var styrende tilsynsmyndighet, og som har gitt Alcoa det her pålegget. Og så var det jo som sagt, eller Alcoa er jo amerikansk eier, og de har en amerikansk prosjektleder. Så det endte jo med at jeg måtte skrive en del søknader til Miljødirektoratet, da, blant annet på dispensasjonsforstøykrav og sånt her. Men ikke noe direkte på SQL, bortsett fra at vi fikk innsyn i denne sluttrapporten, fordi den var offentlig.
Så frem til å sikre offentliggjorde innholdet, men bare brukte den i SQL-sertifiseringen, men den var ikke involvert på noe annet nivå enn det som er offentlig pålegg, søknad om tiltak da, som Alcoa utarbeidet og sendt til Miljødirektoratet, tillatelser og sluttrapporten. Så de har ikke gitt noe uttalelse utover det. Ja. Og et annet spørsmål, tenker du det vil være en fordel å starte med SQL-forberedelse allerede i reguleringsplan og prosjekteringsfase? Ja, det tror jeg er en stor fordel. Nå var det jo spesielt da med det her Alcoa-prosjektet, at det var et miljøprosjekt. Og det var derfor jeg så at her ville det være litt artigere å jobbe med SQL enn et tradisjonelt Vegvesen Bane NOR-prosjekt i 2014-15, for da var det jo ikke kommet så langt og ikke så mye konkrete krav. Men ser det jo nå på bybanen at det er en del valg som jeg gjerne skulle ønske at de har tenkt på i tidlig fase, som har vært fordelaktig for oss som gjør denne sertifiseringen på construction award-nivå. Så ja, så tidlig som mulig. Så det er jo noe vi byggherrer må ta til oss. Absolutt. Og det har dere jo gjort, jeg tror jeg. Håper det. Ja. Og så Olav som sier, hei Jorunn, var du eller en annen miljøressurs i NCC som har hatt assessorrollen i prosjektet, eller utdannet der noen prosjektressurser til assessor? På Alcoa-prosjektet, så da har jeg den assessorutdanningen, for den tok jeg tidlig, men da har jeg med meg en kollega fra Sverige som har gjennomført et prosjekt der som co-assessor. Så hun sto som assessor på Alcoa, men det var jeg som var den som koordinerte opp mot prosjektet og alt sånt. Da. Så satt hun litt mer og trekte i trådene og så ja, las manualen grundig og så et ganske tett samarbeid på det. Men det var godt å være to og ha med seg noen som har haft eller gått gjennom det tidligere. Da. På Myndemyren så er det bare jeg som er assessor, men der har jeg utrolig dedikerte kollegaer som ønsker å gjøre ting i henhold til manualen. Så de har fått sånn intern opplæring da, fra meg på det der. Ja, og dette har du jo egentlig allerede svart litt på, men det går også til Skanska og Henning, så du må gjerne bryte inn, Henning. Kan Skanska og NCC si noe om kostnader knyttet til implementering av SQL internt i sine organisasjoner og de gjennomførte tiltakene? Og i hvilket omfang har byggherrene vært betalingsvillige? Jeg kan jo begynne da, så kan hun bare komplementere med en handling etter hvert. Som sagt, på det Alcoa-prosjektet så betalte NCC alt fra egen lomme sertifiseringsavgifter til SQL, og teamene til min kollega da, i Sverige og mine teamer, de betalte oss internt. Jeg fakturerte ikke noe til en annen kostnad enn jeg tenkte min egen, der prosjektet betalte helt ingenting. På Myndemyren så var det jo en del til et innsalg og en pluss som også gitt i tilbudet vårt. Så der betaler også alt da. Jeg kan komplettere litt merkostnaden. I praksis så for selve prosessen er en moderat økning fordi det krever litt mer tverrfaglig koordinering. Så er det den registreringskostnaden. Og så er det egentlig veldig avhengig av hvilke tiltak man ønsker å implementere. For eksempel optimalisering av massehåndtering er jo ofte en besparelse økonomisk, mens for eksempel implementering av biodiesel representerer gjerne en betydelig merkostnad, samme moderat merkostnad på for eksempel lavkarbonbetong. Da. Så det kommer egentlig an på hvilke tiltak man har behov for eller ønsker å implementere for å redusere miljøbelastningen, men selve prosessen knyttet til SQL er begrenset, i hvert fall for større prosjekter. På mindre prosjekter så kan det oppleves som veldig mye mer administrasjon enn det kanskje er nødvendig. Så det går et eller annet sånt kryssningspunkt hvor det er mer fornuftig å ikke nødvendigvis kjøre en full SQL-prosess, men velge ut elementer eller tiltak man ønsker å implementere og heller fokusere 100% på dem, i stedet for en fullstendig sertifiseringsprosess.
Når det kommer til den D14-jobben vår, da, så er det jo allerede en del ting som det er krav til biodiesel, for eksempel, og krav til bruk til lavkarbonbetong. Så det er jo ting oss får betalt for. Det er jo ikke noe ekstra tiltak i forhold til SIQL. Det. Og så sånn timemessig, så tror jeg, eller kronemessig da, så tror jeg kollegaen min i Sverige, hun sa at det kom på 350 000 svenske kroner, den jobben hun la inn på det prosjektet her. Det virker som et fornuftig medkostnad knyttet til administrasjonsbiten av det. Mye av det vil jeg si, tyngden av den kommer i mobiliseringsfasen og oppstart. Så preanalyse ble nevnt. Blir dette gjort i anbudsfase eller kontraktsinngåelse når SIQL er bestemt gjennomført? Da kan jeg svare på det. Sånn som oss jobber nå, da, så jobber vi jo med anbud. Der det ikke er noe krav til SIQL, men byggherren er ambisiøs på det som går på klima og miljø. Så det gjør oss jo ganske sånn. Det går ganske fort. Og når vi går gjennom den her preanalysen, da, for så ønsker vi ikke å bruke mye tid og tid og ressurser på det der, men ser jo litt sånn hvor kan vi legge oss på, og er det mye som allerede ligger til grunn her i anbudsdokumenter som vi kan bygge videre på for å bygge opp en SIQL-sertifisering da. Ja. Og så hvis vi selger inn som en opsjon og får prosjektet med SIQL, da må vi jo gå mer detaljerte verks, selvsagt. Og så Statens vegvesen, de spør, det er jo til begge, kanskje mest til Henning, men det er nok begge to, går det an å anslå et omtrentlig tall på timer som blir brukt til SIQL-arbeidet for byggefasen i et gjennomsnittlig prosjekt? Ja, jeg tenker det estimatet på 350 000 kanskje reflekterer den ekstra arbeidet som kreves, men jeg mener også som sagt at hovedtingen av det blir brukt i mobilisering og oppstart, og det er da, som jeg sa, så er det gjerne da det kreves ekstra ressurser for å få implementert alt når alt skal gå veldig fort. Så det mener jeg egentlig ikke er nødvendigvis en sånn penger ut av vindueffekt. Det er mer en noe for å en direkte kostnad for å, eller en kostnad for å direkte øke kvaliteten. Ja, så kom det en ting. Ok, flere enn meg som har falt ut av presentasjonen, det er noen som spør. Så det håper jeg ikke er tilfelle. Det blir uansett tatt opp da, så det går an å ta opp tråden. Som sagt, det vi ikke har besvart nå, det prøver vi å besvare i løpet av de neste presentasjonene eller på slutten. Da var det ikke flere spørsmål. Espen Hol, er du klar? Jeg er klar, vet du, Mikkel. Ja, så fint. Det er hyggelig å få lov til å presentere litt av det som vi har drevet med i prosjektet vårt på Ryktvedt Dørdal. Nå skal jeg bare finne fram presentasjonen, så da er jeg... Jeg er med. Skal vi se, da må jeg dele skjerm. Sånn, og så... Da håper jeg at dere ser presentasjonen min. Det er litt forsinkelse her. Ikke det. Har du gitt meg satt meg som presentør, eller? Ja, det er min som er oppe, så... Nå er det bare deg. Skal vi se... sånn, kanskje? Er det da jeg presenterer, da, kanskje? Skal vi se. Nei, det er din. Som ligger her nå. Are you sure you want to share? Ja, jeg vil ønske å dele. Det vil jeg, vet du. Så da skal vi se.
Det fungerte jo så bra i stad. Sånn er det, vet du. Når man tester, så fungerer det. Der. Der kom den. Sånn. Da ser du det. Da er vi på. Ja. Espen Hol er navnet mitt. Jeg er miljørådgiver på E18-prosjektene i Telemark. Sitter på Rugtvedt. Og jeg har jobbet nå i over 3 år, eller cirka 3 år, med E18 Rugtvedt Ørdal-prosjektet. Jobber nå også med Langangen Rugtvedt, og jeg jobber med prosjektene videre sørover fra Dørdal til Tvedestrand. Jeg ble godkjent som assessor i fjor sommer. Jeg var vel antageligvis den første som tok, i hvert fall en av de første som tok versjon 6 godkjenning, eller versjon 6-kurset. Jeg var vel sammen med et par konsulenter, et par andre, ja, det var noen andre nordmenn der, og jeg tok det i England hos Sequel. Og synes det var et veldig spennende verktøy. Og så har vi jo i Nye Veier nå fått hatt flere, det er vel 7, var det ikke det du sier, Mikkel? 7 stykker som er godkjent som assessor, alle sammen på versjon 6. Ja. Vi begynte først med miljørådgiverne, men etter hvert nå så er det altså andre folk med annen bakgrunn og grunnlag og arbeid, rolle i prosjektene som blir godkjent. Rugtvedt Ørdal-prosjektet ble overført til oss fra Statens vegvesen i januar 2016, etter den stortingsmeldingen 25-2015 som førte til opprettelse av Nye Veier. Reguleringsplanen den var godkjent av Bamble kommune før den ble overført fra Statens vegvesen. Det var en trasé på 18 km, 9 bruer i linja, som alle var viltpassasjer. Det var 2 viltoverganger, 3 overgangsbruer og en del mindre kulverter. Og veien går hovedsakelig gjennom skogsområder. Og selvfølgelig så var det da en konsekvensutredning etter BC 112, med utredning av alle ikke prissatte konsekvenser. Og det hadde vært en prosess med ca. 20 år med vurdering av alternative korridorer, så det var ganske mye bakgrunnsmateriale der. I prosjektet var det 20 hensynssoner for naturmiljø, mye edelløvskog, 19 båndleggingssoner for kulturmiljø som lå kloss oppe i veitraseen. Vi krysser 2 vernede vassdrag og ca. 30 større og mindre bekker. Og det var oppdaget noen rødlistede ildsandbier midt i traseen, som var litt utfordrende. Så totalt sett så var det et prosjekt med ganske store miljøutfordringer. Prosjektet var det andre veiprosjektet som vi startet å bygge. Vi var vel i første halvåret i 2016, så ble det etablert organisasjon. Og vi var stort sett på plass da før sommeren med prosjektorganisasjonen, og så ble den utbygget gjennom 2016. Da holdt vi på med planlegging av byggefase. Vi lagde miljøplan, vi igangsatte forundersøkelser i vassdrag. Det var planlegging og igangsetting av forberedende arbeider, anleggsveier og hogst, og vi etablerte miljøovervåkning og utarbeidet konkurransegrunnlag med ganske omfattende miljøkrav. Og de var basert på det som lå der fra konsekvensutredningen som Vegvesenet hadde gjort for de ikke prissatte konsekvensene. Så jobber jo vi med totalentrepriser. Og dette prosjektet var det første prosjektet som ble gjennomført etter BVP-metoden, eller Best Value Procurement, som det heter. Og den ble tildelt her våren 2017. Og anleggsarbeidene startet da i løpet av sommeren 2017. Så har det vært 2,5 år med intensive anleggsarbeider. Og vi har hatt et godt og omfattende samarbeid mellom oss hos byggherren og Herres miljørådgiver og Herres prosjektorganisasjon hele perioden. Vi har løst utfordringer i fellesskap. Og det ble åpnet ny firefeltsvei i desember 2019. Dette er Rugtvedt by night, som det står.
etter at veien ble åpnet, Rjukvikkrysset, og så går veien da videre mot Langrønningen, som det heter, i sør, eller Dørdal i sør. Prosjektet ble planlagt og bygget uten kjennskap til Sikvoll. Og så begynte vi å jobbe med Sikvoll i løpet av 2019, og vi begynte å vurdere Sikvoll-sertifisering på framtidige prosjekter. Og vi ble, og miljørådgiverne ble, og noen andre ble godkjent som assessorer i løpet av høst og vinter. Nå har vi to godkjente assessorer på E18-prosjektene, og Herre har hatt en godkjent assessor tilknyttet E18 Rjukvik-Dørdal. Og den prosjektledelsen berettet da i november at ledelsen i Nye Veier besluttet i november at alle nye prosjekter skulle sertifiseres, sikkerhetssertifiseres, minimum på nivå very good. Nå har de også besluttet i Nye Veier at det skal være whole project som vi skal bruke. Vi var tidlig ute med det og besluttet at E18 Rjukvik-Dørdal skulle sertifiseres som whole project i versjon 6 på bakgrunn av et omfattende miljøarbeid som var gjort i prosjektet. Vi tror vi har gode muligheter for det. Vi vet jo ikke enda, men vi tror det. Og vi gjorde en sånn foreløpig pre-vurdering, pre-assessment, som indikerer at vi har et nivå på good er realistisk, og vi tror at very good er oppnåelig. Og så er målsettingen at vi skal sertifiseres i løpet av 2020. Så vi har jo ikke fasiten enda, men prosjektet er registrert i Sikvoll, og vi har fått tildelt en verifier, og vi er i gang med å skaffe fram dokumentasjon for det som har vært gjort i disse tre årene, og for så vidt det som har vært gjort før vi startet prosjektet. Og det er jo kanskje noe som det er verdt å ta med seg, fordi at det er jo prosjektet som blir sertifisert. Og det betyr også at det som har vært gjort i tidligere faser, og vi tror også, og det har vi diskutert med Sikvoll, også ting som har vært gjort av Vegvesenet i forbindelse med konsekvensutredningen, det kan telle, så sant det er gode, fornuftige ting som er gjort der, og det er gjort mye bra der. Så vi jobber med det også, og vi jobber med prosjektet egentlig fra, altså i hvert fall fra det som ligger i reguleringsplanen og fram til det som har vært bygget og gjort nå. Det er gjort en lang rekke tiltak på Rjukvik-Dørdal. Jeg bare nevner noen av de. Vi hadde bonus for klimagassreduksjon. Her skulle redusere 20% i forhold til en beregning som vi gjorde for regulert løsning. Og noe av det som lå til grunn for konkurransegrunnlaget var at vi mente at det var mulig å innkorte noen av bruene, altså ta bort betong, en del betong og stål, ved å bruke overskuddsmasser av stein til noen fyllinger. Det ble plassert ut et betongblandeverk lokalt, som hadde kort transport til anlegget, og som hadde kort transport til Norcem, som produserte sementen. Herre gjorde en ganske stor jobb på å optimalisere massebalansen og redusere transportavstanden i linja. Man jobbet med å lage kortest mulig transportdistanse til masseplassering av deponier. All stein som ble brukt i veien til både underbygging og tilslag i asfalt, bortsett fra slitelaget, ble produsert lokalt. Og det var knuseverk i linja som ikke hadde noe, eller som egentlig da sto langt fra bebyggelse, sånn at det var lite støvplage. Hadde innført begrensning på tomgangskjøring på dumpere, og vi hadde også satt en hastighet på dump på 30 km i timen som grense i anlegget. Det var et gassfyrt asfaltverk der, som hadde lokalproduksjon i linja. Det var Veidekke som sto for det asfaltverket.
Det ble kjøpt kortreiste kumlokk fra Ulefoss, som jo da er produsert med vannkraft. I området så var det jo dette området da hvor det hadde vært ildsandbier. Ildsandbier, de må ha blåknapp, de må ha ganske stor mengde blåknapp innenfor en radius på noen hundre meter for å ha en levedyktig populasjon. Lever i sandjord, og vi har plantet ut blåknapp, jeg tror vi har plantet ut 4000 blåknapp som ble dyrket hos Nibio. Og vi har plassert ut sandhever for disse biene. Og vi har akkurat som Skanska etablert det samme her, da har vi etablert en blomstring med spesialforblanding fra Nibio. En del store eiketrær som ble hogd er lagt i ytterkant av anlegget. Og vi har akkurat som Skanska snakket om, har åpne dypsprengte filtergrøfter og filtersoner for rensing av veivann. Og så er det i tillegg en lang rekke andre tiltak som er gjort underveis. Det som er grunnlaget for at vi tror at vi får til en SQL-sertifisering er at vi har omfattende kontraktskrav til ytre miljøarbeid, og vi har en ganske stor miljøplan med mange funksjonskrav. Vi lager jo funksjonskrav fordi at vi har en totalentreprise og mener at det er entreprenørene som er best i stand til å finne de gode løsningene. Og så har vi hatt et veldig godt samarbeid, både en til en mellom meg og miljørådgiver hos Hære, og mellom prosjektet på ulike nivåer. Så det har vært ganske stor forståelse for at miljøarbeid har vært viktig, både i prosjektorganisasjonen hos Hære og hos oss på Rødtvet, hos byggeren. Og så ser vi at det er rimelig sammenfall mellom de miljøkravene vi har, og det som er kriterier i SQL. Det er noen som har snakket om, nei, skal vi se, nå skjedde det noe tøys, noe dumt. Hva skjedde her nå, Mikkel? Uff. Det er noen som har snakket om det at versjon 5 har krav til hva man skal gjøre. Det er jo annerledes i versjon 6. Der er det sånn at eller versjon 5 har en del påstander som man skal bekrefte at man har gjort. I versjon 6 er det mer sånn at man skal, det er litt mer totalentreprise egentlig. Man skal finne ut gode løsninger på en utfordring, og man skal fortelle hvordan man har gjort det. Så det betyr at man kan ha, det er ikke noen spesifikke krav til at man skal ha et renseanlegg for eksempel, som noen har pekt på, men at man skal ha gode løsninger for å håndtere forurensning fra vei for eksempel. Så jeg har lyst til å si at SQL, det er ikke bare ytre miljø. Vi tenkte jo det til å begynne med hos oss, at dette er en ytre miljø-greie, og vi synes det er derfor alle ytre miljø- eller miljørådgiverne våre er assessorer nå. Men når du lærer hva det er for noe, så griper dette inn i alle deler av prosjektet. Alle fag må bidra, ikke nødvendigvis mer arbeid, men man må tenke SQL, og man kanskje tenker litt annerledes enn det man har vært vant til. Det er en ny måte å jobbe på. I prinsippet så er SQL samhandling og samfunnsansvar hele veien. Og det er frivillighet og dokumentasjon som er nøkkelfaktorer. Nye Veier har da et mål om at vår bruk av SQL vil løfte bransjen i forhold til bærekraftighet. Så har vi lurt litt på hva er sammenhengen mellom SQL og kontraktskravene våre. Og vi satte oss ned og gjorde en jobb på det. Og vi har sett på hvilke krav har vi, for eksempel i miljøplanen, og hvilke krav i SQL samsvarer det med. Så er det sånn at vi har jo i dag ikke spesifikke krav i en miljøplan. Vi hadde det noen grad når vi startet med Rødtvet-Dørdal, men nå er det funksjonskrav vi skriver. Ikke sant? De skal ivareta at ikke det blir en miljøskade, eller at de skal ivareta at et eller annet hensyn blir ivaretatt, og så skal de fortelle oss hvordan de gjør det.
Så er det en sånn liten, jeg er klar over at det er mye tekst på disse slidene, så det er ikke nødvendig å prøve å lese det, det kan dere lese etterpå. Men dere kan prøve å se på sammenhengen mellom miljøplanen og SQL. Her ser dere, alle disse kulepunktene er temaer i miljøplanen som vi har med funksjonskrav til. Og så er alle de funksjonskravene, eller funksjonskravene som ligger under hvert enkelt punkt, da må man lese miljøplanen for å finne. Men så har vi da gjort en sammenligning hvor vi ser at stort sett hvert eneste punkt vi har i miljøplanen finner et hjem i SQL, altså et sted i SQL hvor du kan hente poeng for å løse det miljøkravet. Og her ser dere da resten, ikke sant? Og vi har også krav som går på ytremiljø i driftsfase, og det er også dekket av en lang rekke kriterier i SQL. Så har det vært noen diskusjoner da, på om kan SQL erstatte YM-planen. Jeg vet at entreprenører er opptatt av det, og jeg vet at rådgivere er opptatt av det. Dette er en diskusjon vi har. Foreløpig er det nok sånn at vi ønsker mer erfaring med SQL. Vi vil gjerne se at entreprenørene som Skanska og NCC frivillig kommer opp og sier at dette skal vi løse med SQL. Og da vil det i vår modell, så vil jo det være vi vil jo belønne en entreprenør, det vil være prestasjonsbeskrivelser som vi vil vurdere når vi tildeler en kontrakt. Det er jo sånn at hos oss så teller pris for disse store prosjektene stort sett 25%. Og den prestasjonsbeskrivelsen som man lager teller like mye. Og så teller det, så er det i tillegg en del, ja, det er intervjuer av sentrale nøkkelpersoner, og det er litt forskjellige ting som da teller. Så pris, det betyr at en entreprenør som jobber med SQL kan få betalt for den eventuelle merkostnaden der. Jeg tror at veldig mange entreprenører vil oppleve at de har kostnadsreduksjoner, fordi de kan gjøre ting mer effektivt hvis de jobber systematisk med SQL. Det er mulig å hente ganske mange gevinster. Og jeg tror at alle dere som har jobbet med miljø i mange år vet at miljø er ikke bare en kostnad, miljø er veldig ofte en positiv sammenheng mellom reduserte kostnader og økt miljøgevinst. For eksempel på klimasiden så er det en veldig, veldig tett sammenheng. Vi kunne eventuelt sette krav til hvilke kriterier som skal scores høyt i SQL, også en type liste med minimumskrav. Men jeg tror at det ville bli en ganske lang rekke kriterier for å komme opp i de minimum 60 poengene, eller 60% av poengene som man skal for å bli sertifisert på nivå Very Good. Og vi ønsker jo egentlig at SQL skal være et verktøy hvor entreprenørene gjennomfører frivillige og ønskede tiltak, altså en proaktiv tilnærming. Hvor vi også blir enige om hva som skal jeg klare å få bort den der, Mikkel? Og hva som skal gjennomføres gjennom samhandling. Og dersom vi blir enige om gjennomføring av tiltak som tilfredsstiller ytre miljøplanen og kontraktskrav, så tenker jeg at da kan SQL-kriteriene gjøres gjeldende for prosjektet. Men per i dag så er vi nok ikke der at vi kan si at de og de SQL-kriteriene skal brukes. Vi trenger mer erfaring, og det skal vi skaffe oss blant annet gjennom dette prosjektet. Så er det sånn at Nye Veier har en god del kontraktskrav som samsvarer med SQL, som ikke er ytre miljø. Vi har kontraktskrav på samfunnsansvar, vi har det på etiske anskaffelser, vi har det på tekniske løsninger, og vi har det absolutt på reduksjon av klimautslipp. Og klimautslipp, jeg har prøvd å gjøre en vurdering av det. Jeg tror vel at ting som er relatert til klimautslipp, det dreier seg om et eller annet sted mellom 30% og 50% av poengene i SQL. Enten det går på planlegging, eller det går på
bygging, eller det går på valg av løsninger. Ja, så på mange, mange områder så er det SQL-poeng å hente for å gjøre gode klimatiltak. Noen erfaringer. Vi synes at SQL er et veldig godt rammeverk for å arbeide med bærekraftighet. Det gir god oppfølging av kontraktskravene våre, og gir gode muligheter for å score poeng hvis man har, altså hvis man har god oppfølging. Det involverer alle deler av prosjektorganisasjonen, byggherre, rådgiver og entreprenør, og alle fag, og ikke bare yttermiljø, og det synes vi er kjempepositivt. Miljø er noe mer enn de få entusiastene, som, eller nerdene som noen av oss er, som jobber med miljøfaget. Vi må tenke bærekraft hele veien, fra planlegging til drift og vedlikehold, og det er kanskje hovedgrunnen til at vi ønsker å gå for whole project. Det er omfattende dokumentasjonskrav, men det er positivt at man tvinges til å dokumentere underveis, og at man har faktisk en fordel av det. Jeg tror ikke egentlig at merarbeid er noe særlig. Jeg er veldig enig med Henning som sier at det er en del arbeid kanskje i en oppstartfase, men underveis så tror jeg ikke det er noe merarbeid, fordi man må uansett følge opp miljøkravene, og vi vil jo uansett forvente dokumentasjon på at miljøkravene blir etterlevd. Så jeg oppfatter ikke at det er noe mer arbeid. Så er det sånn at SQL, og spesielt da whole project, passer veldig godt sammen med BVP-metoden, passer godt sammen med funksjonskrav, den passer godt sammen med samhandling og bonus for måloppnåelse. Og vi kommer til å ha bonus for mål i nye prosjekter nå, så kommer vi til å ha bonus for måloppnåelse utover very good. For vi venter jo da at rådgiver og entreprenør skal finne de beste løsningene, så skal vi selvfølgelig bidra i planfasen og strategifasen. Men vi tror at vi har felles interesse og får til samarbeid for å oppnå et høyt nivå på SQL. Og på litt sikt så tror jeg SQL er et veldig godt grunnlag for å standardisere kontraktskrav, og jeg tror det vil bidra til å standardisere måten vi jobber med ytre miljø i anleggsbransjen. Og der, av det vi gjør nå, så er det veldig mye læring i forhold til kommende prosjekter, og det er kanskje hovedgrunnen til at vi nå har gått i gang med å ettersertifisere et prosjekt som egentlig var ferdig før vi begynte å jobbe med det. Utfordringer som andre har pekt på, engelsk manual, en nokså omfattende manual. Den viser til en del engelske standarder. Vi har en engelsk verifier forløpig. Etter hvert så er det, altså man må jo ha vært assessor på tre prosjekt for å kunne bli verifier. Det betyr jo at vi etter hvert som det nå er flere selskaper som jobber med SQL, og kanskje noen av rådgiverne også har jobbet med SQL, så blir det en mulighet for at vi kan få norske verifier gjennom noen prosjekter. Manualen trenger å omsettes til norske forhold, helt enig i det. Det er jo sånn at vi produserer mye dokumentasjonen, både vi og entreprenørene, på norsk. Og det betyr at vi som skal laste opp dokumentasjonen i denne online-løsningen, vi må lage noe engelsk beskrivelse av hva som er gjort, og så laster vi opp norsk dokumentasjon, som SQL da vil oversette. Så tror jeg det er ganske viktig med litt, i hvert fall sånn som vi jobber nå med i ettertid, kreativitet. Vi må huske på hva som har vært gjort siden oppstarten. Vi må grave fram dokumentasjon. Dokumentasjonen finnes, men den må nok graves fram. Og det betyr at vi som jobber med dette nå, vi må kjenne prosjektet godt. Ja, det var det jeg hadde tenkt å si. Takk for meg. Da kan vi ta noen spørsmål, Mikkel. Takk, Espen. Det var mye informasjon. Det var litt ekko her. Ja, det er en ekko. Skal jeg slå av litt grann? Da kan jeg slå av den. Skal vi se? Nei. Det var mye bedre. Nei. Ja, det kommer et lite øyeblikk, så skal det bli bedre. Sånn der. Yes. Du ble spurt tidligere om å registrere og så endre assessment-type fra whole team til design and construction. Om man da også kan, for eksempel ettertid, endre design and construction til whole team, og som Espen har vist nå, så er jo det fullt mulig.
Ettersom vi nå tar en whole team assessment i etter at prosjektet er ferdig. Og det er egentlig ganske enkelt. Det er jo et sånt, ja, et sånt vedlegg som SQL har, som sier noe om hva det koster å registrere eller sertifisere et prosjekt. Og det er avhengig av kostnad på prosjektet, men det å om eller endre sertifiseringstype, det er, tror det var 250 pund, ja, eller noe sånt, som var kostnaden for å endre fra whole project til design and construction. Så vi legger da inn i kontraktskravene våre at dersom vi som byggherre ikke leverer vår del, så kan prosjektet selv bli enige om å omklassifisere til design and construction. Og det er fullt mulig å endre andre veien også. Men da vil det jo være rådgiver eller entreprenør som sitter i førersetet og som så utvider med byggherre. Så var det et spørsmål som gikk på om vi har en styrt prosess for SQL-sertifisering med stille krav, og det gjør vi jo. Vi stiller krav til SQL-sertifisering på nivå... Eller bærekraftsertifisering da, og etter SQL-metoden. Så hvis man har et annet verktøy som er like bra, ja, da er jo det mulig, men det må vise det. Ja, for vi har ikke lov til å, hvis det finnes andre verktøy som er like bra, så kan man bruke det. Men vi har ikke lov til å si at det skal være SQL. Men i praksis så er det vel det det blir. Mm. Og er det vanlig at byggherre stiller SQL-sertifisering krav? Min oppfatning er at de fleste leverandører faktisk oppfølger miljøkrav fra byggherre, men leverandørene per nå tilbyr SQL-sertifisering som en gulrot. Vi har vel opplevd det sånn at de entreprenørene vi har hatt inne hos oss, de har søkt at ok, dere har såpass mye såpass omfattende miljøkrav og andre krav som ligger i, altså bærekraftskrav og samfunnsansvar og sånt, så vi har i grunnen en fordel av å gå veien med en SQL-sertifisering, fordi vi får en kredit for det arbeidet vi gjør som følge av miljøkravene våre. Mm. Og så i tiltakene som ble brukt på Rugtvedt-Dørdal, ble det også vurdert om de ble ugunstige for driftsfasen, altså type asfalt kan for eksempel få flere omlegginger de neste 10 årene enn annen type asfalt. Det har jo vært fokus på det å redusere CO2-utslippene, og det å ha asfalt som varer lenge, det betyr veldig mye for reasfaltering i driftsfasen. Så det er klart, nå har jo Herre levert fra seg, eller er i ferd med å avslutte arbeidet, de har nå lagt asfalt som skal ha en levetid tilsvarende da to asfalteringer på 20 år. Og så er det jo driftsentreprenøren vår som må ta det videre. Så er det et litt teknisk spørsmål, men vi tar det med. Er det mulig å benytte elektrisk varme på asfaltverk? Hva er alternativ til fossil gass ellers? Biogass? Ja, det er jo sånn at tradisjonelt så har asfaltverkene vært fylt med olje. På Hamar-strekningen så ble det fylt med pellets, og hos oss har det vært fylt med gasskraft. Det er ingenting i veien for, og det var egentlig planen om å fyre det med elektrisk kraft, men vi hadde ikke noe høyspentledning som leverte nok kraft i nærheten. Og hvordan kan det skilles mellom tiltak som kan registreres i SQL og tiltak som er bransjestandard? Som et eksempel redusert tungvannskjøring, som har vært normal på byggeplasser i noen år, men er nevnt som ekstra tiltak i presentasjonen. Ja, det er ikke sånn at SQL sier at hvis du får tungvannskjøring, så får du 10 poeng. Men det er sånn at SQL sier at hvis du kan dokumentere at du har lave utslipp fra anleggsmaskinene dine, så kan du høste et eller annet antall poeng. Og så er det sikkert, så er det nok noen kriterier i SQL er sånn at du får, enten så får du poeng eller så får du ikke poeng. Andre kriterier er sånn at litt avhengig av hvor mye du gjør, så får du mer poeng. Det varierer litt. Men akkurat det at det er ikke spesifikke kriterier. Du må på en måte vise på en annen måte at det du gjør er positivt. Du må dokumentere hva du gjør da. Og hvis Verifier er enig i at dette er bra, så får du de poengene som ligger til grunn for det kriteriet.
Så kommer Statens vegvesen med et godt spørsmål. Jeg vet ikke om vi kan svare fullt på det nå, men er det et problem at SQL er eid av et britisk selskap, altså Bree Academy, med tanke på eventuelt bruk, med eventuelt å bruke det som internkontrollsystem på miljø for norske byggherrer? Nei, jeg opplever det ikke som et problem at de eier det, men jeg opplever det som en utfordring at ikke vi har noen norske, en norsk organisasjon som forvalter det på vegne av SQL. Det gjør jeg. Det er jo uansett et spørsmål vi kan ta med videre. Og videre fra veivesenet, alle fag er inkludert, sier Nye Veier. Mens Skanska sa at SOA ikke er inkludert. Hva gjelder? Er det alle miljøfag som er inkludert? Nei, altså det er... Veifagene er inkludert, ikke sant? Tunnel og bru og anleggsarbeid i linja og sprengning og alle disse tingene her sånn påvirker SQL-resultatet. Men det er riktig at SVA ikke er inkludert. Men det er jo, en, altså det er jo det er ting som natur og fri, eller nærmiljø og friluftsliv for eksempel, støvplager, naboer, kommunikasjon med omverden. Altså det er veldig mye annet enn miljø som er inkludert i SQL. Ja. Og så sa jeg også innledningsvis, kanskje ikke alle var her da, at det er en grunn til at SOA ikke er tatt med i SQL. Fordi når man da skal se på HMS, så kommer oftest miljø sist når man skal se på helse og sikkerhet. Så det er en av grunnene til at de valgte å ikke ta SOA med inn i SQL. Pluss at det også finnes mange systemer for å verifisere SOA-arbeidet i prosjekter. Og så har SQL har for eksempel fokus på tredjepart da. Ja. Så du har det, du har de aspektene av HMS-arbeidet, alt som går på tredjepart er involvert i SQL, men ikke det som går på arbeidsmiljø og risiko for personalet. Nei. Siste, SQL skal løfte miljøprestasjonen i prosjekter. Etter registrering bidrar vel ikke til noe løft av miljøprestasjonen som alt er utført, er noen grunn til å bruke ressurser på å gjøre dette? Ja, vi bruker ressurser på det for å lære metodikken og for å skjønne hvordan vi skal anvende det i fremtidige prosjekter. Så for oss er dette en ren egen interesse. Ja, da har vi et innlegg igjen, men vi tar noen få minutters pause. Jeg trenger å ta en liten gåtur, kjenner jeg. Så vi er tilbake om 4 minutter.
Ja, da vi klare igjen, så mens jeg venter på at Anders Norevald igjen fra Grønn Byggallianse skal få opp sin presentasjon. Han skal si litt om erfaringene vi har gjort med å innføre BREEAM i Norge, som har gått opp litt av løypa for det vi kan si det SEQUAL nå. Da jeg på, ja. Hvis dere ser presentasjonen og hører meg, så kjører jeg vel bare. Den ser vi, så da kan du bare starte. Ja, for det. Ja, hei alle sammen. Jeg heter da Anders Nore Valdén. Dere ser ikke noe ansikt av meg, men det er bare flikt for at nettet skal være, og at jeg ikke har pudret nesa i dag, så da må dere ha unnskyld til. Jeg jobber i Grønn Byggallianse, og det er jo en organisasjon, en ikke-kommersiell medlemsorganisasjon som har ganske lang fartstid. Vi har startet opp i 2003. Og i 2010-ish så lagde vi en annen organisasjon som den gangen het Norwegian Green Building Council, som jobbet sammen med medlemmene da for å ta fram BREEAM som er sitt metodeverk for bygg- og eiendomssektoren for å sertifisere bygg. Og det jeg tenkte jeg skulle gjøre nå er å fortelle litt hvem vi er i relasjon til BREEAM og SEQUAL, men også litt erfaring, og så har jeg noen refleksjoner på slutten. Så det jeg tenkte å si er kort litt om erfaringen vår etter 10 år i markedet med BREEAM. Forskjellen mellom SEQUAL og BREEAM Nord. Det er litt viktig at dere alle vet i forhold til videre arbeid. Litt om våre medlemmers behov i dag. Vi har akkurat gjort en medlemsundersøkelse som reflekterer jo medlemsmassen vår per i dag, som også er viktig for videre arbeid. Og så er det noe erfaring med Blink Communities, fordi det ligner litt på det prosjektet som SEQUAL er i dag, og så har jeg noen refleksjoner om tilretteleggelse for å diskusjon med. Yes, det første jeg har lyst til å si er at, som jeg har hørt gjennomgående i dag, dette er oppsummeringen til 10 års erfaring med BREEAM. Systematisk tilnærming i resultater. Og årsaken til at vi startet med BREEAM, og endte opp med BREEAM, årsaken til det var jo at næringen med medlemmene våre sa at vi trenger et omforent verktøy for å kunne håndtere bedre, litt sånn som Skanska sa og flere har sagt, et felles rammeverk for hvordan vi skal jobbe systematisk med miljø og bærekraft i bygg- og eiendomssektoren. Og da landet vi etter en lang runde på BREEAM. Og den gangen var jo Skanska og NCC som nå drivere på dette, og man endte opp da i fellesskap med at ett verktøy er bra for markedet. Vi har ikke råd og tid til å bruke masse forskjellige verktøy. Og bærekraft som premiss for prosjekter, det gir reelle endringer. Og det har dere allerede nevnt, og siste innlegger her sa jo at ja, det krever. Og det skal ikke jeg legge skjul på, men det er det vi er til for. Vi i Grønn Byggallianse er ansatt av våre medlemmer for å drive endring. Vi har en visjon om å gjøre bærekraft som naturlig, altså vi skal pushe endring. Og sånne verktøy er med på det. Men det gir samtidig masse muligheter som dere har sett i dag for nytenkning, og ikke minst levere på forventningen av samfunnet og forventningen av oppdragsgiver. Så dette har vi erfart ganske godt. Så er det, jeg skal bare si litt, for det også jeg har hørt i dag er veldig sammenfallende, og det å bruke erfaringen vi har nå til videre arbeid med SEQUAL. Når og hva BREEAM kommunikasjon, vi har jo basert på BREEAMs metode, den gangen vi lagde det, så har jo Bygg 21 fått tak i denne RIBA faseinndelingen som lå i BREEAM International, og lagde en norsk standard som heter nå, eller ikke en NS, da, men en standard på neste steg for å lage en, på en måte, normalisert fasenorm. Så, og fordi vi knytter BREEAM opp til et steg i et byggeprosjekt, og det er jo helt likt med på en måte tankegangen til store infrastrukturområder. Vi har jo prosessgjennomføringsmodeller. Men det vi allerede har gjort, som antageligvis ikke er direkte overførbart, men ganske, det er at man, sånn som det er belyst her, som jeg hører at vi kanskje trenger å hjelpe andre med, er å få denne gode erfaringen som er nå, særlig dette med mappingen som Nye Veier har gjort, og så videre. Hvordan henger dette sammen? Og i BREEAM så har vi erfart veldig tydelig at da vi startet det, så var det et verktøy for å
systematisere sertifisering og dokumentasjon. Men det er blitt mer og mer, som det er også belyst her, et prosessverktøy. Og vi ser effekten av å innføre sånn som påvirker prosesser mye mer enn bare det å jobbe med det kvantifiserbare. Og så dette er jo, jeg skal ikke gå, mange av mine bilder er litt heavy, men det er gjort bevisst for at det skal være dokumentasjon senere, så det er ikke meningen at vi skal lese alt. Men vi har jobbet ganske lenge med dette og fått på plass den type tankegang. Og vi jobber nå mye med prosjektlederorganisasjoner og gått på en måte ut i flere deler av næringen for å lære om hvordan BIM kan brukes som mer enn bare å dokumentere. Ja, og så er det en del argumenter for BIM, som jeg tenker jeg har hørt hele dagen her. Det er det samme metodisk, bedre konkurransegrunnlag. I vårt tilfelle er det mye bedre lånebetingelser. Det kunne kanskje, det er vel helt direkte overførbart. Så er det dette å jobbe systematisk med screening av muligheter og analyse, som også er nevnt, sikre lokale behov. Alle disse tingene er dette verktøyet BIM med på å gjøre, hvis brukt riktig og utnyttet på den måten som det skal, som igjen SQL er likt som, og som det er sagt. Ja, så videre litt i anbudsbeskrivelser, bekrefte, få et enhetlig språk på hva man egentlig mener, og sikre da at andre leverer og ferdigstilles dokumentasjon, får da eventuelt sertifisering og videre forvaltning og drift. Og det er kanskje et viktig poeng som er underkommunisert når det gjelder BIM, som jeg tenker ble belyst til sist her også om asfalt. Det er sånn at BIM er ikke mål i seg selv, og SQL er ikke et mål, det er et hjelpeverktøy, og ikke minst til neste fase. Og det å ha dokumenterte kvaliteter hvor ting skal drive over år, ser vi som en kjempefordel i BIM, særlig i forhold til opprustning, vedlikehold, rehabilitering, salg og så videre. Og det tenker jeg er litt sånne ting, erfaringer kanskje vi kan ta med oss, så vi ikke glemmer det i arbeidet med SQL. Ja, og alt dette handler om kommunikasjon og dialog med omverdenen, som jeg mener er belyst godt. Så skal jeg gå en siste for deg sammen. Det er bare litt sånn, dette er jo bygget sten på sten, og da tenker jeg at det er viktig at vi, det er viktig erfaring som jeg tenker at vi kan hjelpe hverandre med å fange opp nå, og på en måte misforstå meg rett, ikke gå i samme fella da, som vi kanskje har gjort i noen tilfeller i BIM, ved at vi ikke har sett betydningen eller andre ting som vi kan ta med oss. Så jeg tenkte å si noen forskjell mellom SQL-manualen og BIM Nord, fordi som siste innlegger sa at det er et savn om en lokal organisasjon som forvalter det. Og da først litt om BIM. Vi er en organisasjon som er en såkalt National Scheme Operator i forhold til BRE. BRE eier BIM og SQL. SQL ble kjøpt av BRE for nå et år, halvannet år siden. Og de er da en stiftelse, en trust. Og så har de denne tredjepartsverifiseringen av verktøyene sine, som gjør at det er objektivisert, at det er et akkrediteringssystem bak. Og det gjør at det på en måte blir mer trustworthy da. Men de har en avtale med dem, og i den avtalen så reguleres det hvordan vi skal jobbe med BIM. Og BIM Nord er en norsk tilpasset versjon av BIM International. Den er utviklet av næringen, tilpasset helt norske forhold. Det som skiller seg fra BIM til SQL, det er at det er fortsatt samme eier, men den er ikke en del av NSO Framework Agreement med oss. Men det er heller ikke åpning for å gjøre tilsvarende arbeid PT, og lage et lokalt produkt som forvaltes og driftes av en norsk operatør. Og det kan ha betydning for felles prosjekt og Norge med hensyn til utvikling av SQL, det stiller jeg spørsmål ved. Men vår rolle da, det er at vi er partner med de som heter BRE SQL, og vi har en egen partnermodell som regulerer hva vi kan gjøre med SQL. Jeg tenkte jeg skulle bare vise det raskt, sånn at dere er klare over det. Den er delt inn i tre nivåer, og veldig kort forklart så er det disse her. På venstre så er det første nivå. Vi kan promotere SQL som vi gjør i dag. Vi kjører sånn awareness training, og vi fasiliterer assessor training. Så der er vi i dag. Så er vi i diskusjon med BRE om vi skal ta en steg opp til det som heter ambassador.
Og i tillegg til det så er det da supportere i local adaption, altså det å tilrettelegge for bruk i Norge. Ikke tilrettelegge for manualen for norske forhold, men tilrettelegge for bruk. Det er en ganske stor forskjell fra BIM. Og så levere assessor training, ikke det at vi gjør det via BRE, men at vi gjør det selv. Og det siste nivået er å administrere lokale assessment, altså ta imot registreringer, følge opp, være mer på, og fortsatt levere assessor training. Når det gjelder denne verifieren, så ble det sagt her på siste at det er jo da skal du, assessorer kan gjøre tre sånne, og så kan de gå opp til en eller annen form for eksamen og bli verifier. Det er en sentral administrasjonsting som BRE forbeholder seg retten til å administrere helt selv. De til, så vidt jeg kjenner, hvis de kan korrigere, så tilegnes verifier. I BREEAM Nord så har vi det som heter assessor, som er litt forvirrende her nå, men det er markedsstyrt. Vi utdanner dem og akkrediterer dem, men så er det markedet selv som skaffer til veie den assessoren de vil ha. Så da vet dere det. Det er litt grann forskjell, men det sier ikke at vi ikke får ting, men det er klart å ha det med seg i bakkant. Og så er det litt, hopp over til neste tema, litt om dagens medlemmers behov. 90 av de nesten 300 medlemmene våre er bygg- og eiendomsforvaltere eller utviklere. Vi gjorde akkurat en undersøkelse blant medlemmene våre. Og en av de tingene som peker seg ut er tilgang til veileder og beste praksis innen bærekraftig bygg og eiendom. Så vi jobber jo hardt med å få på plass det. En annen interessant observasjon er jo at dagens medlemmer, da, de er, hvis dere ser på den her, så er den svarte søyla, den er da legget til rette for bruk av SQL, den er ganske, det er den laveste av de tingene vi spurte om. Det er ikke så rart, fordi at PT så er medlemmene våre innenfor bygg, de kommer fra byggsektoren og bygger. Det er ikke noen medlemmer sånn som Skanska og NCC og sånn, men historisk så er det medlemskapet tufta på den byggdelen av de medlemmene våre. Det betyr ikke at vi ikke har fokus på det, men det betyr bare at det er litt sånn, det er bakteppet for hvordan vi agerer på dette her. Da. Og så er det... Så har jo vi startet, vi har et veldig godt relasjon til SINTEF gjennom en strategisk avtale. Og vi har jo jobbet sammen med både Mikkel og Terje i siden 2018 er det vel, med flere sånne initiativer i forhold til SQL. Og vi har fra to årsmøter siden et klart signal fra blant annet Skanska at vi ønsker at vi skal fokusere mer på SQL. Men gitt den medlemsmassen vi har og den opptaket, så har vi ikke kommet dratt etter lasset. Men nå er det jo såpass stor interesse og behov for kanskje å koordinere seg mer. Så jeg tenkte å si noe om erfaring med Blink Community. Så grunnen til at jeg trekker frem det er fordi at dette ligner veldig på den situasjonen vi er i SQL her i dag. Og vi har litt erfaring med hvordan det har gått. Så jeg tenkte jeg kunne dele det med dere. Arbeidet med BREEAM Community var litt som jeg sa, samme som SQL. Det var en markedsinteresse og behov for et verktøy, også på områdeutvikling. Så BREEAM Communities er et verktøy tilsvarende BREEAM Nord, men på å løfte opp et områdenivå. Så utvikling av kvartaler, større områder og så videre. Det var ikke midler tilgjengelig til omfattende arbeid, så det var i begynnelsen, vi begynte tilbake 2013 med dette arbeidet, mye egeninnsats. Litt sånn som vi kanskje ser nå, det er stor entusiasme blant drivere, store, tunge initiativtakere, som vi er helt avhengige av for å få dette til å gå rundt. Men det var ikke en plan for og mulighet for å få godkjent en norsk manual den gangen. Det er det en liten diskusjon på nå. Og så var det da prosjektfinansiert nettverk fra Byggallianse med noen medlemmer for å jobbe med BREEAM Communities. Og det vi arbeidet med den gangen var å svare på hvordan førstemann var liksom hvordan, som jeg kanskje har adressert litt her, og hvordan sammenfaller fasen i planprosessen med sertifisering i BREEAM Communities. Og det vi fikk til å gjøre da med felles innsats og prosjektfinansiering var å lage, vi har laget en komparativ studie for å se på hvordan BREEAM Communities sammenfaller med plansystemet i Norge og felles kriteriesett som norsk praksis. Det ble etablert 6 piloter,
Vi fikk finansiert en prosjektstilling og utarbeidelse av den analysen. Og så lagde man et felles såkalt bespoke, og det oversatt til norsk heter det tilpasset kriterier mot BRE. For i BREEAM-verden så kan du få tilpasset kriterier til nasjonale forhold per prosjekt, mens vi fikk da godkjennelse å ta 6 piloter og lage et tilpasset kriteriesett for alle de 6. Det igjen ble innspill til en oppdatert internasjonal manual, og i dagens manual så ligger det et vedlegg som er knyttet til disse lokale reglene og tilpassninger vi fant en gang. Det er ingen vedlikehold og videreutvikling av det, så mye av det verktøyet, eller det grunnlaget som ble lagt, det er jo da over tid blitt foreldet, men det var så langt vi kom med de midlene vi hadde. Så stoppet det opp da, fordi at vi har videre finansiering og økonomisk modell som sikrer videre drift. Så vi har ingen norsk manual i dag. Det er fortsatt internasjonale registreringer og revisjoner. Nettverket er ikke operativt, men det er økende interesse. Det er flere av oss store utviklere og medlemmer av oss som gjerne vil bruke BREEAM som litt sånn det er fortalt i dag, kommunen et verktøy for å systematisere arbeidet med miljø og bærekraft. Men det er ikke stort nok markedsopptak for å kunne drifte basert på egen inntekt. For vår inntekt er jo tredelt. Det er medlemskap, det er sertifiseringer og kurs- og kunnskapsdeling. Det er det per i dag ikke nok til at vi klarer å drifte dette på egen kjøl i BREEAM Communities. Så jeg tenker at mye av det vi har lært der og mye av den erfaringen, den kan vi i hvert fall ta med oss videre og dele så godt vi kan. Så er det avslutningsvis litt tilretteleggelse for SQL i Norge. Noen refleksjoner i forhold til det. Vi gjorde en SWOT-analyse med grønt anleggssektor i en workshop vi hadde i fjerde kvartal i 2018. Da kom det samme igjen der. Nå er det jo enda mer grunnlag for å si det. Det er behov for tilpassning den gangen skandinaviske forhold, men i hvert fall norske og skandinaviske, fordi mange av dere aktører jobber på tvers av Skandinavia. Det ble det sagt da. Kanskje lage en komparativ analyse. Hva betyr det med SQL å mappe dette bedre? Og der hører jeg og har sett at det er mye bra jobb som er, så man kan hente ut mye kanskje fra eksisterende prosjekter og erfaringer. Så er det, det få fram denne lenken som jeg synes er så snev av fra Nye Veier her på slutten. Den emner og norsk lov best praksis, en tabellsystem som gjør at dette blir enklere og enklere å ta i bruk. Og det vi tenker her da, som vi ser i BREEAM Communities og for så vidt BREEAM Nord, er å senke terskelen gradvis hele veien. Så er det mulig at noen behov kan dekkes gjennom masterstudenter, det kom fram. Og så er det selvfølgelig behov for kunnskap, kursing og flere verifier som det er nevnt. Så det kom fram. Så det er bare en bekreftelse på det behovet er forsterket. Så er det spørsmål, hvilke behov ser dere viktigst? Vi har jo tatt noen runder sammen med både Terje og Mikkel og flere, og det er bare noe som jeg har stilt opp til diskusjon. Og nå er det jo veldig mange gode prosjekter, og det er klart at med den erfaringen hadde man hatt ressursen til å kunne samle inn mye av erfaringen og prøve å systematisere dem, så kunne man lært mye og kommet antageligvis raskere til mål. Så det tenker jeg, er det et behov? Er det en oversettelse første skrittet, eller er det en veileder som dekker norsk krav? Og så er det sist, men ikke minst, skulle kanskje den stått sist da, men er det en interesse for å prosjektfinansiere arbeid med videreutvikling? Det er jo et spørsmål vi må, i hvert fall vi stiller oss. Og så er det da kunnskapsheving. Som sagt ble sagt, vi fasiliterer og legger til rette for kurs. Og vi ønsker å gjøre det, men vi er veldig avhengig av å vite hva behovet er. Og så hvordan sikre reelle CO2-reduksjoner og andre reduksjoner. Nå har jeg litt skrivefeil, beklager det. Det er litt sånn viktig å ta stilling til, som jeg mener at kanskje Skanska var inn på, flere av dere har vært inn på, at SQL er et verktøy for å legge til rette og fasilitere en prosess, men hvis du går inn i SQL, så er det nok de fremtidige kravene vi får på oss alle sammen på å reparere skader menneskeheten har gjort, og bruke store infrastrukturprosjekter for å rydde opp, som vi ser sneva i disse, eller sett tydelige svar på i disse prosjektene vi har presentert, så tenker jeg at vi sammen har nok, Norge ligger langt fremme, veldig langt fremme når det gjelder dette med å konkretisere og dokumentere og redusere. Vi er medlem av World Green Building Council. Mye av det arbeidet vi gjør, dytter vi ut der.
Og mange av medlemslandene rundt i Europa og verden ser til Norge og Norden når de skal se på metodeverk og så videre. Så det er også en diskusjon man bør ha, hvor ikke sant, denne balansen mellom hvor konkret eller hvor generelt skal et system være. Så sist, kritisk for suksess da. Det er noe jeg har satt opp her, og det er selvfølgelig muligheten at det stemmer, men det er sånn vi oppfatter det. Jeg tror hvis man skal komme videre med å senke terskelen i Norge, så i hvert fall fra vårt synspunkt, så er det uansett viktig med at man jobber felles og deler, men det å få ressurser som kan fokusere på å jobbe prosjektbasert på dette, som har tid og midler til å drive den omforente prosessen, det mener jeg vi har belegg for å si at det er vesentlig. Har vi god erfaring med at sånne råd, styringsgruppe, bruker et nettverk, kanskje som grønt anleggssektor, som sitter hands-on, som kan veilede og styre prosjektet. Det er her, vi har noe som heter strategisk rådgivningsgruppe, som har fungert veldig godt, som er med på å holde fokus og spørre fremdrift og så videre. Det har vi god erfaring med. Og så er det tredje punktet der, at norske anleggsutbyggere som Nye Veier, Statens Vegvesen, så må du må jeg beklage, jeg tror Jernbaneverket har byttet navn, men det kommitter seg, fordi de klarer ikke dette alene i forhold til finansiering og bruke tid og ressurser på det. Så enten via det er jo en diskusjon man må ha, men våre medlemmer er med på å styre hvordan vi skal utvikle oss på vegne av næringen, eller da via prosjekt. En eller annen måte å finne det på. Og så er det kanskje en annen del ekstern finansiering. Det finnes jo mye midler i det offentlige, og det er mange av dere som har mye kunnskap om dette. Så sammen kunne man kanskje funnet flere kilder da, til å finansiere en eller annen form for videreutvikling. Og så er det sist, vår rolle og erfaring med implementering av BREEAM og effekt på prosjekter, den er vi mer villige til å dele inn i sånne ting. Det tror jeg er viktig, og så er det vår kontakt med BRE og avtalen vi har. Og der skal det sies at hvis sånn som det ligger an i dag, da, så er det jo ikke mulighet til å lage en norsk verifisert manual. Men påvirkningen av internasjonal manual er gjennom arbeidet vi kan gjøre sammen, tror jeg er ganske stor. For BRE også, og de som jobber med SIKO, er veldig lydhøre for gode, smarte ting som kan forbedre verktøyene sine. Så der er det en liten trend at BRE også går mot flere og flere internasjonale systemer, men få nyttige innspill fra landene. Så det er noe på hans da. Ja, jeg tror det var det jeg hadde. Så da tror jeg bare runder av der. Skal jeg gå ut av delingsmodus, sånn at ja, det er borte, ja. Ja. Takk, Anders. Jeg tror du svarte på flere spørsmål som har kommet underveis i dag. Ja. Og veldig greit å se de erfaringene dere har gjort dere med BREEAM. Det er litt samme løyper vi skal gå opp nå. Og det har jo kommet inn noen sånne spørsmål. Jo. Statens vegvesen som spør om er det behov for en norsk manual i SQL og BREEAM, eller holder det med en nordisk tilnærming? Kan vi alliere oss med våre gode skandinaviske venner og gå i lag med BREEAM Academy for å få dette på plass? Jeg kan jo svare, vi er i dialog med Sverige allerede. Vi har hatt et par møter både litt med dette nettverket her og alene. Og svenskene er mer enn modne. Svenskene er vel de som har kommet lengst. Og de er åpne for et samarbeid når det gjelder SQL. Og det er litt sånn joint forces, så blir det sterkere. Og overfor BRE og SQL så tenker jeg det er bare positivt. Og særlig med dere aktørene som jobber nordisk, og det er det mange av som gjør, så kan det være en absolutt en mulig vei å gå. Så det tenker jeg kanskje er et første steg å se, er det felles ting man kan være enige om, og så kan spille inn eller få felles forståelse for det. Og så må noen minne på her, så finnes det jo en svensk versjon av 5.1, altså versjon 5.1 av SQL. Den er oversatt til svensk. Ja, den er oversatt. Og det er fullt mulig å oversette, men det er ikke noe verifisert utgave, det er et hjelpemiddel. Ja. Det er viktig, men det er igjen bare ressurser det går på. Det er fullt mulig å få oversatt dette.
Det vi har ganske god erfaring med oversettelse. Vi har oversatt nå veldig mange produkter, og det et teknisk fagspråk, og det kreves høy kompetanse for å få en god oversettelse som skal fungere. Så det ikke, dette ikke noe enmannsjobb for et oversettelsesbyrå. Altså. Men absolutt en kjempefin mulighet til å få senket terskelen, og det ble jo adressert allerede i 2018 hos dere, den SWOT-analysen. Mm. Ja. Så det Magnar fra Statens Vegvesen som begynner å bli varm i trøya nå etter flere spørsmål. Han skyter fra hofta og spør om kunne vi fremme en sak om et nordisk SQL-manual via nordisk ministerråd? Ja, nei, det ja, svaret vel ja. Hvem det tar ledertrøya og leder det? Vi generelt veldig interessert i å hjelpe, men det som vi ser nå i forhold til vår rigg og våre medlemmer og sånn, så vi helt avhengige, og det snakket jeg med Katarina før jeg gikk på i dag. Vi har kjempelyst til å bidra, men vi har ingen ressurser per i dag. Og vi ønsker å hjelpe til med den kontakten vi har, men vi avhengige av finansiering og ressurser å drive prosjektet sånn som vi rigget i dag. Men jeg tror at vi har noe å fare med, og Nordisk ministerråd absolutt et sted å adressere dette. Der det også midler. Da det ikke flere spørsmål. Da kan vi egentlig alle unmute oss, for de skal bare oppsummere litt de her anbefalingene som har kommet nå. Nå har jeg ikke tatt med Grønn Byggallianse, men vi har vel de ferske i minne, så det mer det som Skanskanse ser og vi har nevnt i våre presentasjoner da. Og det jo, som Skanska sier, i noen tilfeller er det for mange frihetsgrader og et behov for i større grad kunne differensiere hva som godt og hva som veldig bra. Å utvikle en norsk manual henger sammen med definerte målsetninger. Større andeler entydige og kvantiserbare dokumentasjonskrav. Krever utfordrende balansegang mellom rigide dokumentasjonskrav og behov for tilpassning til prosjekt. Rigid dokumentasjon for alle SQL-poeng kan medføre et stort arbeidsomfang gitt dagens antall krav. Og utvidet bruk av minimumskrav for å sikre god ivaretagelse av alle bærekraftsaspekter. Tyngre vekting av faktiske tiltak. Og NCC de også på det samme SQL-manual tilpasset norsk regelverk. Vi må gjøre en kartlegging her. Vi har nok alle gjort litt, men det kan nok gjøres et større arbeid. Og minimumskrav for ulike sertifiseringsnivå, slik det i Bream Nord. Det har vi også tenkt på i Nye Veier, altså hva vi setter inn minimumskrav innenfor hvert SQL-emne for å ivareta det som vi allerede har som krav i vår miljøplan. Stor fokus på kjemikalier, det jo noe som absolutt bør spilles inn til SQL. Hvem betaler? Det har jo Anders vært inne på nå. Og som vi også var inne på, det engelsk manual. Og engelsk verifier. Vi trenger flere prosjekter, norske verifiers etter hvert, og må omsette til norske forhold. Enten en oversettelse eller i hvert fall en norsk manual. Da. Mye dokumentasjon foreligger på norsk, og må lage en engelsk beskrivelse for hva som gjort selvfølgelig i dokumenteringen. Da. Det selvfølgelig med norsk manual og etter hvert norske verifiers, så vil jo dette bli bedre. Jeg vet ikke om noen av dere andre har lyst til å tilføre noe nå på slutten. Jeg synes det var litt interessant, Anders sa om erfaringen fra BREEAM og det med verdien av dokumentasjonen når det var ved slutten av sertifiseringen. At det hadde vært veldig nyttig i en sånn samorganisering i Norge at man så på hva slags behov for dokumenter byggeherrene opplevde, eller som var ønskelig å ha ved slutten av et prosjekt, sånn at dokumentasjonskravene måtte munnet direkte ut i de dokumentene som man ønsket, som man hadde direkte bruk for prosjektets ferdigstillelse. Mm. Sånn som beskriver, så er det noe man oversetter til engelsk, og verdiene akkurat det prosessteget er mer sånn administrativt for å kunne utløse poengene og få en sertifisering, men hvis også man så hva slags behov byggherrene har for dokumenter, så kan man, sånn som i hvert fall SQL er rigget nå, kan man enkelt implementere krav til dokumentasjon inn i eksisterende dokumenter, men da er det nyttig å vite hva behovet er
som byggerne direkte kan ha nytte av. Absolutt. Og det tenker jeg bare hive meg på der. Det tenker jeg er litt sånn viktig at vi tar med oss som erfaring, fordi i jakten på det som skjer da, i sånne systemer, er i jakten på poeng. Så glemmer man hva dette her er. Det er ikke poengen i seg selv som er interessante, og det, nå skal jeg ta på meg partypup-trøya da, men det er der jeg tenker at vi kan tilføre litt erfaring nå, fordi dette kommer til å styrke, som dere har belagt noe ganske bra, det styrker hele organisasjonen, gitt at man jobber metodisk med det. Hvis man jobber med det bare som en sånn akilleshæl-type, og nei, filleren, dette er så mye, og ja, det blir så vanskelig, så får man ikke effekten, og det synes jeg dere, alle dere som har presentert, selvfølgelig, dere er jo gira for dere har jobbet med å se verdien. Det er viktig at vi i fellesskap klarer å synliggjøre det overfor flere deler av verdikjeden, da. Og den erfaringen med FTV og tidligere, det påligger bestiller et stort ansvar å vite hva du bestiller, og dette med minimumskrav er tydelig bestillingen sin, så det tenker jeg er viktig at man diskuterer, og det hva man vil ha ut av det, både dokumentasjon av faktisk ytelser, og dette med verdien av dokumentasjonen for videre arbeid. For det er ikke noe vits å lage en økologirapport hvis ingen bruker den. Så, sånne ting kan vi dele da, og passe på litt. Da. Så det, En liten kommentar eller forslag til Anders Snorre. Jeg hører jo at du sier at det er en, altså i Grønn Byggallianse så er det kanskje sånn at de som driver med bygg har litt andre interesser, eller i hvert fall litt annet fokus enn vi som driver med anleggsprosjekter. Kanskje man skulle etablere en, i stedet for å utvide Grønn Byggallianse, etablere en grønn anleggsallianse som springer ut av dere og bruker de erfaringene dere har, men hvor det er medlemmer som er anleggsmedlemmer. Ja, det er ikke sant, sånne ting, det var sånn vi gjorde det med BREEAM. Man, Grønn Byggallianse lagde Norwegian Green Building Council for å ta fram verktøyet, og så i 2018 så fant vi ut at nå slår vi de sammen igjen, fordi vi jobber, da vokste vi og store og fete, og så jobbet vi om samme formål, men da hadde vi etablert verktøyet. Og det er jo en kjempe, det er absolutt en mulighet til å diskutere, for det gir jo alle nyoppstartede bedrifter, har jo behov for å jobbe litt sånn, der er energi og der skal det gå fort, og der må du ha drive. Så det er et kjempegodt forslag som jeg tenker at vi bør diskutere med nettverket her, og med en gruppe, hva kaller det, sponsorer som sitter rundt bordet her nå, da. Som sier hvor ivrig er vi på å få til noe fellesskap, og så ser vi hvordan vi kan finansiere opp det på en eller annen måte. Og da er dette nettverket er et kjempegodt utgangspunkt. Så veldig godt forslag til å ta videre, tenker jeg. Ja. Det var det absolutt. Andre tanker eller kommentarer? Den som tier samtykker. Jorunn, Terje, har dere noe dere vil si? Jeg kan jo bare si tusen takk for alle sammen som har møtt opp i dag. Takk til dem som har presentert, men spesielt takk til deg, Mikkel, som vet har stoppet for å organisere dette her. Gjennomføringen har vært veldig, veldig god. Teknikken har stått og spilt, så jeg er godt fornøyd. Jeg vet det har vært mange folk innom. Noen har vært med oss hele dagen, og noen har vært innom oss litt kortere. Men det er tydelig at det er veldig stor interesse for dette temaet. Så vel gjennomført. Kjempebra. Og om det er noen som har spørsmål om vedrørende nettverk, etc., videreføring, medlemskap, ta kontakt med meg etterpå på e-post, så skal jeg besvare det så raskt jeg får det til. Presentasjonene vil bli gjort tilgjengelig, som de, på arbeidsrommet for nettverket. Men det åpner også for at hvis det er noen utenfor nettverket som henvender seg til meg i etterkant og ber om å få tilsendt presentasjoner, så skal jeg gjøre det. Så jeg har bare lyst til å takke alle sammen for innsatsene. Jeg kan jo sende ordet videre til Jorunn om hun har lyst til å konkludere, eller til deg, Mikkel. Så tusen takk for oppmøtet alle sammen. Jeg har ikke noe konklusjoner enn det som allerede er kommet fram. Men det var utrolig spennende med denne formen for seminar, og kjempebra jobba, Mikkel. Og
gode nyttige innspill fra andre foredragsholderne. Så tusen, tusen takk. Og mye gode spørsmål, ikke minst. Så veldig bra. Ja, takk Jorunn. Og takk Terje. Nei, vi ser jo at vi har kommet fram til en del av de samme tankene og anbefalingene for hva som bør gjøres. Og det er jo godt å se at vi tenker likt her. Og så har vi jo snakket litt om hva som er nødt, vi er nødt til å gjøre videre. Så dette er jo absolutt ikke det siste dere har hørt fra oss. Og med det så vil jeg egentlig bare takke for alle som har deltatt i dag, til alle presentørene og spørsmålene vi har fått. Og ta gjerne kontakt hvis det er noen som har noen spørsmål i etterkant. Vi vil alle prøve å svare så godt vi kan. Så vil jeg bare si til vi som har presentert, vi bare blir her, så jeg avslutter sendingen nå. Takk for nå.